gjemme juletreet godt til Lene. Barna må ikke få se det før i aften når det er pyntet. Hvor meget? 50 øre. Her har de en krone. Behold det hele. Takk. Er det lerkefuglen som kvidrer der ute? Ja, det er det. Når kom ekornet hjem? Nå nettopp. Kom ut av Torvald, så skal du få se hva jeg har kjøpt. Ja, ikke forstyrr. Kjøpt, sier du? Alt det der? Nei, har nå lille spillefuglen vært ute og satt penger over styr igjen? Torvald, i år må vi virkelig slå oss litt løs. Ja, det er den første julen vi ikke behøver å spare. Å, vet du hva, ødsle kan vi ikke. Jo, litt kan vi ødsle. Bare litt, ikke sant? Men nå får jo du stor gasje og kommer til å tjene mange penger. Ja, men ikke før til nyttår, og da går det et helt kvartal til neste gasjedag. Vi kan jo låne så lenge. Nora! Det er nå lettsindigheten ute og går igjen. Du, sett nå at jeg lånte 1000 kroner i dag, og du satte dem over styr i juleuken, og jeg så nyttårsaften fikk en taksten i hodet og lå der. Fy, snakk ikke så stygt. Ja, men kunne ikke at jeg hentet da? Hva så? Jeg hentet noe så forferdelig, så kunne det være det samme om jeg hadde gjeld eller ikke. Nå ja, men de folkene jeg hadde lånt av da? Ja, hvem bryr seg om dem? De er jo fremmede. Nora! Nora. Nei, men alvorlig talt, du vet hva jeg mener om den slags. Ingen gjeld, aldri låne. Ja, det kommer noe ufritt, og altså også noe uskjønt over det hjemmet som grunnes på lån og gjeld. Nå har vi to holdt tappert ut helt til i dag, og det vil vi fortsette med den korte tiden hvor det enda er nødvendig, hva? Som du vil, Torvald. Ja, skal ikke lille sanglerken stå der og henge med vingene? Står ekornet der og surmuler? Nora, hva tror du jeg har her? Penger! Hæ? Aha. Herregud, jeg vet jo at det går en hel del penger i huset til jul. Takk, takk, Torvald. Det hjelper. Ja, det må det sannelig gjøre. Ja, det gjør det. Ja, men kom hit da, Torvald. Du, så skal du få se hva jeg har kjøpt. Ja. Se her. Du, her er nye klær til Ivar. Og en sabel. Her er en hest og en trompet til Bob. Og Torvald, her er dukke. Og dukkeseng til Emmy. Ja, det er jo noe billig skrap, men hun river jo allikevel fort i stykker. Ja, og her er kjoletøyer og tørkler til pikene. Ja, gamle Anne-Marie skulle hatt meget mer. Er det den pakken der, da? Nei, Torvald. Jeg får ikke se før i kveld. Så de lille ødeland. Hva har du så tenkt på til deg selv? Nei, pytte meg. Jeg bryr meg om å få Jo, noe. visst gjør det. Si meg noe rimelig som du kunne ha lyst på. Nei, vet virkelig ikke.
Og du, Torvald, Ja, hvis du ville gi meg noe, så kunne du jo... Du kunne... så. Frem med det. Kunne gi meg penger, Torvald. Ja, bare så meget som du synes du kan avse, så skal jeg kjøpe noe for dem en av dagene. Ja, men Nora... Jo, gjør det, Torvald. Du, så henger jeg pengene innpakket i pent gullpapir på juletreet. Vil ikke det være morsomt? Du, hva er det de fuglene kalles som alltid setter penger over styr? Ja, spillefugler, jeg vet det nok. Du, la oss gjøre som jeg sier, Torvald. Så får jeg tid til å tenke over hva det er jeg har mest bruk for. Er ikke det fornuftig? Jo, visst er det det, hvis du virkelig kunne holde på de pengene jeg gir deg, og virkelig kjøpe noe til deg selv for det, men så går de bare til hus og til så mangt og meget unyttig, så må jeg punge ut igjen da. Lar seg ikke nekte. Spillefuglen er søt, men den bruker svært mange penger. Fy, hvordan kan du si det? Jeg sparer da virkelig alt det jeg kan. Ja, det er søt ut, sant du. Alt hva du kan, men du kan slett ikke. Du skulle bare vite hvor mange utgifter vi lerker og ekorner har, du, Torvald. Ja, du er en besynderlig liten en. Akkurat som din far. Du om deg på alle kanter for å skaffe deg penger, og med en gang du har det, så blir de jo liksom borte mellom hendene. Ja, han må jo ta det som du er. Det ligger i blodet. Jo, slikt er arvelig, Nora. Skulle ønske jeg hadde arvet mange av pappas egenskaper. Og jeg skulle ikke ønske det annerledes enn slik du er, du min deilige lille... Forresten, det er noe som slår meg. Du ser så, hva skal vi si, så fordektig ut i dag. Gjør jeg? Ja, visst gjør du det. Se meg rett i øynene. Nå? Slikkmunnen skulle vel ikke ha grassert i byen i dag? Nei, hvordan kan du falle på det? Har Slikkmunnen virkelig ikke gjort en liten avstikker inn til konditoren? Nei, slett ikke. Ikke en liten makron eller Nei, to? jeg forsikrer deg, Torvald. Nei, det var jo bare min spøk. Kunne jeg ikke finne på å gjøre noe som du ikke vil? Nei, jeg vet jo det. Du har jo gitt meg ditt ord. Ja. Behold du dine små julehemmeligheter for deg selv, min velsignede Nora. De kommer vel for lyset i aften når juletreet er tent, tenker jeg. Har du husket på å be doktor Rank? Nei, det behøves jo ikke. Det følger jo seg selv at han spiser med oss. Forresten skal jeg huske på VM når han kommer her i formiddag. God vin har jeg også bestilt. Nora, du kan ikke tro som jeg gleder meg til i aften. Jeg også. Som barna vil fryde seg, Torvald. Det er herlig å tenke på at man har fått en trygg og sikker stilling, at man har sitt rundelige utkomme. Ja, det er vidunderlig. Kan du huske forrige jul? Hele 3 uker i forveien så lukket du deg inne til langt over midnatt for å lage blomster til juletre og alle de andre herlighetene vi skulle overraskes med. Vet du, Nora, det er den kjedeligste tid jeg har opplevd. Ja, jeg kjedet meg slett ikke. Det ble jo ikke rare greiene av det, da. Nei, skal du nå erte meg med det igjen, da? Kan jeg for at katten var kommet inn og hadde revet alt sammen i stykker? Nei, visst kunne du ikke det, stakkars lille Nora. Du hadde den beste vilje til å glede oss alle sammen, og det er hovedsaken. Men det er herlig at disse trange tidene er forbi, du. Ja, det er virkelig vidunderlig. Nå behøver ikke jeg sitte der inne alene og kjede meg, og du behøver ikke å plage de velsignede øynene dine og dine fine små hender. Nei, ikke sant, Torvald. Nei, det behøves ikke lenger. Så deilig det er å høre det. Du, nå skal jeg si deg hvordan jeg hadde tenkt vi skulle innrette oss. Så snart julen er Der ringer det. Det kommer visst noen. For visitter er jeg ikke hjemme, husk det. Fru, det er en fremmed dame her. Ja, Lene, kom inn. Og så kom doktoren med det samme. Gikk han rett inn til meg? Ja, det gjorde han. Godt. God dag, Nora. God dag. Du kjenner meg nok ikke igjen. Nei, jeg vet ikke riktig. Kristine? Er det virkelig deg? Ja, det er meg. Nei, Kristine. Nei, og jeg som ikke kjente deg igjen. Hvordan kunne jeg så forandret du har blitt, Kristine? Ja, jeg visst det. 10 lange år. Nei, er det så lenge siden vi så hverandre? Ja, men det er det jo også. Og de siste 8 årene har vært en lykkelig tid, kan du tro. Ja, nå har du altså kommet hit inn til byen igjen. Sånn lang reise vinterstid. Jeg kom med båten i morges. Ja, for å more deg i julen, naturligvis. Ja, more oss, det skal vi. Ta kåpen av det. Se så. Nå
Nå setter vi oss her ved ovnen. Nei. I lenestolen der. Her i gyngestolen vil jeg sitte. Ja, nå har du ditt gamle ansikt igjen. Det var bare i det første øyeblikket. Litt blekere er du blitt, Kristine, og kanskje litt tynnere. Og meget, meget eldre, Nora. Ja, kanskje litt eldre. Bitte litt. Ikke meget. Vi er tankeløse mennesker som sitter her og snakker. Nei, men søte, velsignede Kristine, kan du tilgi meg? Ja, men Nora, hva mener du? Stakkars Kristine, du er blitt enke. Ja, for 3 år siden. Ja, jeg visste det. For jeg leste jo avisene. Du kan tro jeg tenkte ofte på å skrive til deg den tiden, men så oppsatt jeg det, og alltid kom det noe i veien. Kjære Nora, det skjønner jeg så. Nei, det var stygt av meg. Stakkars. Du har visst måttet gjennomgå meget. Og han efterlot deg jo ikke noe å leve av. Nei. Og ingen barn. Nei. Ingenting, altså. Ikke engang en sorg eller et savn å leve på. Men Kristine, hvordan kan det være mulig? Sånt hender under tiden, det, Nora. Helt alene. Det må være forferdelig tungt for deg. I dag vil jeg tenke bare på det som angår deg. En ting må jeg si deg først. Vet du den store lykken som har hendt oss nå nettopp? Nei, hva er det? Tenk, min mann er blitt sjef for aksjebanken. Din mann? Ja. For et helt? Å være advokat er jo så usikkert å leve av. Ja, særlig når han ikke vil ha med tvilsomme forretninger å gjøre. Og det har naturligvis Thorvald aldri villet, og det holder jeg helt med ham i. Han skal tiltre allerede fra nyttår. Å, Kristine, jeg gleder meg så forferdelig. Jeg får nå fra en stor gasje og mange prosenter. Å, Kristine, jeg føler meg så lett og lykkelig. Det er deilig å ha riktig mange penger, så en ikke behøver å bekymre seg. Ja, det må nå i alle fall være deilig å ha det nødvendig. Nei, ikke bare det nødvendige, men riktig mange penger. Nora, er ikke du blitt fornuftig ennå? Skoledagene var du en ordentlig ødeladd. Ja, det sier Thorvald ennå. Men Nora er ikke så umulig som dere tror. Nei, vi har sannelig ikke hatt det så vi kunne ødsle. Vi har måttet arbeide, begge to. Du også? Ja, med småting. Med håndarbeide, hekling, broderi og sånn. Og med andre ting også. Og du vet vel at Thorvald gikk ut av departementet da vi ble gift. Det var ingen utsikter til forfremmelse i hans kontor. Han måtte jo tjene flere penger enn før. Men det første året overanstrengte han seg. Han måtte jo søke alle slags biinntekter og arbeidet både sent og tidlig, men det tålte han ikke. Så han ble meget alvorlig syk. Ja, legene sa at det var helt nødvendig for ham å komme til Syden. Ja, det er sant. Dere var jo et helt år i Italia. Ja, visst. Ja, det var ikke lett å få det til, kan du tro. Ivar var nettopp født den gangen. Men av sted måtte vi jo. Og det var en vidunderlig deilig reise. Og den reddet Thorvalds liv. Men den kostet svært mange penger. Ja, det kan jeg nok tenke meg. 4800 kroner. Det er mange penger, du. Det er jo en lykke at den har dem. Ja, vi fikk den av pappa. Nå, sånn. Ja, var ikke det omtrent på den tiden din far døde? Jo, tenk, Kristine. Og du, jeg kunne ikke reise til ham og pleie ham. Men jeg gikk jo her og ventet på at lille Ivar skulle komme, og så hadde jeg stakkars dødssyke Thorvald å passe. Kjære, snille pappa. Jeg fikk aldri se ham mer. Jeg vet du var svært glad i ham. Ja, så reiste dere altså til Italia. Ja, da hadde vi jo pengene, og legene skyndte på oss. Og din mann kom helt frisk hjem igjen? Frisk som en fisk. Ja, men doktoren? Hva mener du? Jeg synes piken sa det var doktoren, den herren som kom samtidig med meg. Ja, det var doktor Rank. Nei, men han kommer ikke sykebesøk, det er vår nærmeste venn. Han ser innom minst en gang om dagen. Nei, Thorvald har aldri vært syk siden. Og barn er sunn og frisk, og jeg også. Å, Gud, Kristine. Det er deilig å leve og være lykkelig. Der avskyr jeg meg. Men jeg snakker jo bare om meg selv og mitt igjen. Du må ikke være sint på meg. Du, er det virkelig sant at du ikke var glad i din mann? Hvorfor tok du ham da?
Min mor levet ennå. Hun var sengeliggende og hjelpeløs, og så hadde jeg mine 2 yngre brødre å sørge for. Jeg syntes ikke det var forsvarlig å vise tilbudet fra meg. Nei, det kan du ha rett i. Han var altså rik den gangen. Ja, han var ganske velstående, tror jeg. Men det var usikre forretninger, og da han døde gikk det helt over styr, og det ble ingenting igjen. Ja, og så da? Ja, så måtte jeg slå meg igjennom, da. En liten butikk, og litt undervisning, og hva jeg ellers kunne finne på. De siste 3 årene har vært en eneste lang, hvileløs arbeidsdag for meg. Men nå er det slutt. Min mor trenger meg ikke lenger, for hun har gått bort, og ikke guttene heller. De har fått stillinger og kan forsørge seg selv. Så lettet du må føle det. Å nei, du. Bare så usigelig tom. Det er ingen å leve for. Derfor holdt jeg det ikke ut lenger der borte i avkroken. Her må det da være lettere å finne noe som kan oppta ens tanker og legge beslag på en. Og kunne jeg bare være så heldig å finne en fast post, noe kontorarbeid eller... Kristine, det er så forferdelig anstrengende. Ja, du ser sliten ut i forveien. Det ville være meget bedre for om du kunne komme til et bad. Jeg har ikke noen pappa som kan forære meg reisepenger, Nora. Du må ikke være sint på meg. Nei, kjære Nora, det er du som ikke må være sint på meg. Det verste ved en situasjon som min er at den gjør en så bitter. En har ingen å arbeide for, og likevel er en nødt til å være om seg på alle kanter. Leve skal en jo, og så blir en egoistisk. Da du fortalte meg at dere fikk det så godt nå, vil du tro det? Jeg gledet meg ikke så meget på dine vegne som på mine. Hvordan det? Jeg forstår, du mener Torvald kunne kanskje gjøre noe. Ja, men det skal han også, Kristine. Overlatt det bare til meg. Og jeg vil så inderlig gjerne hjelpe deg. Så snilt av deg, Nora, at du så gjerne vil. Dobbelt snilt av deg som kjenner så lite til livets vanskeligheter. Jeg? Jeg kjenner så litt... Ja, men en smule håndarbeid og sånt, Nora, du er et barn. Ja, det skulle du da ikke si så overlegent. Jaså. Du er akkurat som de andre. Ja, dere tror alle sammen at jeg ikke duger til noe virkelig alvorlig. Nå. At jeg ikke har gjennomgått noe i denne vanskelige verden. Du har jo nettopp fortalt om dine sorger og bekymringer. Småtteriene. Jeg har ikke fortalt deg det store. Det store? Hva mener du? Du overser meg så helt, Kristine. Men det skulle du ikke gjøre. Du er stolt når du tenker på at du har arbeidet så hardt og så lenge for din mor. Ja, det er sant at jeg er både stolt og glad når jeg tenker på at jeg får lov å gjøre min mors siste levetid såpass sorgløs. Ja, og du er stolt når du tenker på hva du har gjort for dine brødre. Ja, men det synes jeg har rett til. Ja, synes jeg også det. Men nå skal du høre noe, Kristine. Jeg har også noe å være stolt og glad over. Jeg tviler ikke på det, men hvordan mener du? Snakk lavt, tenk om Torvald hørte det. Han må ikke få noen pris i verden. Ingen må få vite dette uten du, Kristine. Men hva er det da? Kom hit, jo du. Jeg har også noe å være stolt og glad over. For det er meg som har reddet Torvalds liv. Reddet? Hvordan reddet? Ja, jeg fortalte deg om reisen til Italia. Torvald ville ikke ha levet nå hvis han ikke var kommet dit. Ja, din far ga dere jo penger. Ja, det tror både Torvald og alle andre, men pappa ga oss ikke en skilling. Det var meg som skaffet pengene. 4.800 kroner. Hva sier du til det? Men kjære Nora, hvordan var det mulig? Hadde du vunnet i lotteriet? Lotteriet? Nei, hadde det vært noen kunst da? Hvor fikk du dem fra da? Ja, for låne dem kunne du jo ikke. Så hvorfor ikke det? Nei, en kone kan ikke låne uten sin manns samtykke. Ja, men det er en kone som har en smule forretningssans. En kone som vet å oppføre seg litt klokt, så. Jeg forstår virkelig ikke. Men det behøver du jo heller ikke. Jeg har slett ikke sagt jeg har lånt pengene. Jeg kan jo ha fått dem på andre måter. Ja, jeg kan jo ha fått dem av en eller annen beundrer. Ja, når hun ser så vidt tiltrekkende ut som jeg. Du er gal. Nei, nå er du visst forferdelig nysgjerrig, Kristine. Nei, hør nå her, kjære Nora. Du har vel ikke handlet ubesindig? Er du ubesindig å redde sin manns liv? Jeg synes det er ubesindig at du uten din manns viten... Men han måtte jo nettopp ikke vite noe. Herregud, forstår du ikke det? Han måtte jo ikke engang vite hvor farlig det stod til med ham. Det var til meg legene kom og sa at det var fare for livet hans, og at ikke noe annet kunne redde ham enn et opphold i Syden. Ja, tenkte jeg. Reddes skal du nå. Og så var det jeg fant en utvei. Ja, men fikk ikke din mann vite av din far at pengene ikke kom fra ham? Nei, aldri. Nei, pappa døde nettopp i de dagene. Jeg hadde tenkt å innvie ham i saken og be ham ikke røpe noe, men han lå så syk. Nei, dessverre, det ble ikke nødvendig. Har du aldri siden betrodd deg til din mann? Nei, for himmelens skyld, hvordan kan du tro det? Han
som så streng I slike saker. Ja, så dessuten Torvald med sin mandige selvfølelse. Ja, hvor pinlig og ydmykende ville det ikke være for ham å vite at han skyldte meg noe. Ja, det ville forrykke forholdet mellom oss. Kommer du aldri til å si det til ham? Jo, en gang kanskje. Om mange år. Når jeg ikke lenger så pen som nå. Nei, du skal ikke le av det. Jeg mener naturligvis når Torvald ikke lenger så glad I meg som nå. Når det ikke lenger morer om at jeg danser for ham og kler meg ut og deklamerer. Det kunne være godt å ha noe I bakhånden. Den tid kommer aldri. Nå. Hva sier du så til min store hemmelighet? Duger ikke jeg også til noe? Ja, kan forresten tro den saken har voldt meg mange bekymringer. Sannelig ikke vært lett for meg å oppfylle mine forpliktelser til rette tid. Jeg skal si det I forretningsverdenen noe som heter kvartalsrenter, og noe som heter avdrag. Det alltid så forferdelig vanskelig å skaffe til veie, så jeg har måttet spare på alle kanter. Ja, husholdningspengene kunne jeg jo ikke legge noe videre til side for. Torvald måtte jo leve godt, og barna kunne jeg ikke lage dårlig klett. Og jeg fikk til dem der, synes jeg måtte bruke alt sammen. Så gikk du utover dine egne fornødenheter da, Nora? Ja, naturligvis. Ja, men jeg var jo også nærmest til det. Du, hver gang Torvald ga meg penger til nye kjoler og sånt nå, så brukte jeg bare det halve. Ja. Guds lykke at Torvald ikke merket det. For allting kler jo meg så godt. Det var ikke lett. For det deilig å gå fint kledd, Kristine. Jo, som menn. Ja, så har jeg hatt andre inntektskilder. I fjor så var jeg så heldig å få en hel del avskrivningsarbeid. Jeg låste meg inne, satt og skrev hver eneste kveld til langt på natt. Jeg var mange ganger så trett, men det var morsomt å sitte sånn og arbeide og tjene penger. Jeg var nesten som jeg var en mann. Og hvor meget har du kunnet avbetale på denne måten da, Nora? Ja, det kan jeg ikke si så nøye. Nei, sånne forretninger så det forferdelig vanskelig å holde greie på. Jeg vet bare at jeg har betalt alt jeg har kunnet skrape sammen. Mange ganger så har jeg ikke vist mine armer råd. Da satt jeg her og drømte at en rik, gammel herre var blitt forelsket i meg. Og at han nå var død. Og da man åpnet hans testamentet, så stod det med store bokstaver. Alle mine penger skal den elskelige Nora Helmer ha utbetalt. Straks. Kontant. Ja, men kjæreste Nora, hva for en herre? Ja, men herregud, forstår du ikke det da? Den gamle herren eksisterer jo ikke. Hva var det når jeg satt der og diktet om og om igjen jeg ikke visste noen utvei til å skape penger? Men det kan være det samme. Gamle, kjedelige mennesker kan bli hvor han for meg, for nå sorgens tid forbi. Det deilig å tenke på. Å kunne være sorgløs. Helt sorgløs. Å kunne leke og tumle seg med barna. Å kunne ha det fint og nydelig i huset. Alt slik som Torvald helst vil ha det. Og så kommer snart våren. Med stor blå luft. Så kan vi kanskje få reise litt. Jeg kan kanskje få se havet igjen. Å ja. Og det deilig å leve og være lykkelig. Kanskje best at jeg går? Nei, du blir. Her kommer det ikke noen. Det nok til Torvald. Å, forlatelse, fru, det en herre som vil snakke med advokaten. Med banksjefen, mener du? Ja, med banksjefen. Men jeg vet ikke riktig siden doktoren der inne. Hvem den herre? Det meg, fru. De? Hva det? Hva vil de snakke med min mann om? Banksaker, på en måte. Jeg har en liten stilling i aksjebanken, og deres mann skal nå bli vår sjef, hører jeg. Det altså... Bare tørre forretninger, fru. Ingenting annet. Ja, vil de da være så god å gå inn kontordøren? Nora, hvem var den mannen? Det var en sakfører Krogstad. Det var altså virkelig han. Kjenner du det mennesket? Jeg har kjent han for en del år siden. Han var en tid sakførerfullmektig på våre kanter. Ja, hva visst det? Så forandret han var. Ja, han har visst vært meget ulykkelig gift.
Og nå er han enkemann. Mange barn. Så, nå brenner det. Han driver mange slags forretninger, sies det. Så? Ja, det kan gjerne være. Jeg vet virkelig ikke. Nei, la oss ikke snakke forretninger, det er så kjedelig. Jeg går helt litt inn til din kone. Om forlatelse. Jeg forstyrrer nok her også, jeg. Nei, på ingen måte. Doktor Rank, fru Linde. Jaså, et navn som ofte høres her i huset. Jeg tror jeg gikk forbi fruen i trappen da jeg kom. Ja, jeg går ikke så fort i trapper. Jeg tåler det ikke. Kanskje litt bedervet innvendig. Ja, snarere heller litt overanstrengt. Og ikke annet. Ja, da er de vel kommet til byen da, for å hvile ut i alle selskapene. Og jeg er kommet hit for å søke arbeide. Skal det være noe probat middel mot overanstrengelse? Ja, man må jo leve, herr doktor. Ja, jo, det er jo en alminnelig mening at det skal være så nødvendig. Vet du hva, doktor? Du vil da gjerne leve de også? Ja, så men vil jeg det. Så elendig jeg er, vil jeg fortsette å pine sitt lengste. Ja, alle mine pasienter har det på samme måte. Sånn er det med de moralsk betente også. Det er nettopp en slik moralsk pasient inne hos Helmer. Hvem mener du? Det er en sak for Krogstad, et menneske de ikke kjenner noe til. Han er bedervet i karakterrøttene, fru. Men selv han snakket om noe så høyviktig som at han måtte leve. Så? Hva var det han ville snakke med Thorvald om? Nei, det vet jeg sannelig ikke. Jeg hørte det var noe om aksjebanken. Jeg visste ikke at denne sakfører Krogstad hadde noe med aksjebanken å gjøre. Jo, har fått en slags ansettelse der nede. Jeg vet ikke, fru, om han ikke også borte på deres kanter har en slags mennesker som vimser hevsblesen omkring for å snuse opp moralsk råttenskap. Og så får vedkommende innlagt til observasjon i en eller annen fordelaktig stilling. De sunne må pent finne seg å stå utenfor. Det er da vel også de syke som mest trenger hjelp? Ja, der har vi det. Det er sånne synspunkter som gjør samfunnet til et sykehus, fru. Hvorfor ler de av det? Vet de egentlig hva samfunnet er? Nei, hva bryr jeg meg om det kjedelige samfunnet? Jeg lo av noe helt annet. Det var noe meget morsomt. Si meg, doktor Rank, alle som er ansatt i aksjebanken blir altså nå avhengig av Thorvald. Er det dere synes er så morsomt? La meg om det. Ja, det er virkelig morsomt å tenke på at Thorvald har fått så egen innflytelse over så mange mennesker. Doktor Rank, skal det være en makron? Se, makroner? Jeg trodde det var forbudt her. Ja, men disse er noen som Kristine ga meg. Hva? Jeg? Bli ikke så forskrekket, da. Du kunne jo ikke vite at Thorvald har forbudt det. Jeg skal si deg, han er redd jeg skal få stygge tenner av det. Det er for en gangs skyld. Ja, ikke sant, doktor Rank. Ja. Vær så god. Du også, Kristine. Jeg også. Bare en liten en. Høyst 2. Ja, nå er jeg virkelig lykkelig. Er det bare en eneste ting jeg kunne ha en så umåtelig lyst til? Ja, hva er det da? Det er noe jeg har så lyst til å si, så Thorvald hørte på det. Hvorfor kan de ikke si det da? Nei, tør ikke. For det er så stygt. Stygt? Ja, da må de la være. Men til oss kan de vel. Hva er det de har sånn lyst til å si, så Helmer hører på? Jeg har sånn lyst til å si... Faen i helvete! Er de gal? Nora, da! Ja, si det. Der er han. Nå, kjære Thorvald. Det kvitt han. Ja, nå gikk han. Må jeg få presentere deg Kristine som er kommet til byen? Kristine? Om forlatelse, jeg vet Fru ikke. Linde. Kjære Thorvald, fru Kristine Linde. Ja vel, formodentlig en barndomsvenninne av min hustru. Ja, vi har kjent hverandre i gamle dager. Tenk, nå har hun gjort en lang reisen helt hit inn bare for å snakke med deg. Nå, hva skal det si? Og i grunnen ikke det. Jo, Kristine er nemlig så veldig flink i kontorarbeidet. Og nå har hun lyst til å komme under en dyktig manns ledelse og lære mer enn hun allerede kan. Meget fornuftig, frue. Ja, og da hun så hørte at du har blitt banksjef, ja, det kom telegram om det. Så reiste hun så fort hun kunne hit inn. Ikke sant, Thorvald? Kan nok for min skyld gjøre litt for Kristine, hva? Ja, det er slett ikke umulig. Fruen er formodentlig enke.
Ja, Og har øvelse i kontorarbeid. ja, jeg har da det. Ja, da er det høyst rimelig at jeg kan skaffe dem en ansettelse. Ser du, ser du. De er kommet til et veldig øyeblikk, frue. Og hvordan skal jeg kunne få takke dem? Nei, det behøves ikke, men i dag må de ha meg unnskyldt. Ikke lenge, Torvald. Nei da. En times tid, du. Ikke mer. Ja, vent, jeg går med deg. La meg. Så, takk. Skal du også gå, Kristine? Ja, nå må jeg ut og finne meg et værelse. Ja, men da går vi kanskje nedover gaten sammen. Men i aften kommer du naturligvis igjen. Ja, Og de også, doktorer? Ja, jeg vet sannelig ikke om jeg er så... Jo. Hvis blir det så bra, pakk dem bare godt inn, så. ja. Ja, vi går ned fra. Vent, så åpner seg. Ja, takk. Ja, det er fyrlig. Om forlatelse, fru Helmer. Hva vil de? Ja, unnskyld. Entrédøren sto på klem. Noen må ha glemt å lukke den. Ja, min mann er ikke hjemme her, Krogstad. Jeg vet det. Hva vil de her da? Snakk et ord med dem. Med meg? Vil de snakke med meg? Ja, jeg vil det. Men i dag, det er jo ikke den første måneden ennå. Nei, det er julaften. Det kommer an på dem selv hva slags juleglede de vil få. Hva er det de vil? Jeg kan slett ikke i dag. Det skal vi ikke snakke om foreløpig. Det er noe annet. Ja, de har vel tid et øyeblikk. Jo. Jo da, det har jeg riktig nok, selv om... Godt. Jeg så deres mann gå nedover gaten, Ja vel? sammen med en dame. Og hva så? Therese spør om ikke det var en fru Linde. Jo, Nettopp kommet til byen. ja, i dag. Hun er jo en god venninne av dem. Ja, det er hun. Men Jeg er også kjent henne en gang. Jeg vet det. Så de har kjennskap til det, det tenkte jeg nok. Altså, da tør jeg spørre dem kort og godt. Skal fru Linde ha en stilling i aksjebanken? Men hvordan er det de tillater dem å forhøre meg, Krogstad? De, en av min manns underordnede. Men siden de spør, så skal de få svar. Ja, fru Linde skal ha en stilling der. Det er meg som har talt hennes sak, her, Krogstad. Nå vet jeg det. Så, jeg hadde altså lagt riktig sammen. Ja, fordi man er kvinne, så har man da alltid en smule innflytelse. Når man står i et underordnet forhold, her, Krogstad, så burde man vokte seg for å støte noen som... Som har innflytelse. Ja, nettopp. Fru Helmer. Vil De være så inderlig snill og anvende deres innflytelse til fordel for meg? Hva mener De? Vil De være så snill og sørge for at jeg beholder min underordnede stilling i banken? Hva vil det si? Hvem tenker på å ta stillingen fra det? Og De behøver ikke å spille uviten nå for meg. Jeg forstår godt at det ikke kan være særlig behagelig for deres venninne å skulle støte sammen med meg. Og jeg skjønner også godt hvem jeg kan takke for at jeg skal jages vekk. Men jeg forsikrer dem, Altså kort Krogstad. og godt, ennå er det tid. Og jeg råder dem til å bruke deres innflytelse for å hindre det. Men jeg har ikke noen innflytelse. Ikke det, jeg synes Det nettopp var de selv naturligvis sa... ikke sånn å forstå. Jeg? Ja, hvordan kan de tro at jeg har noen sånn innflytelse over min mann? Ja. Jeg kjenner deres mann fra studenterdagen. Jeg tror ikke herr banksjefen er særlig fastere enn andre ektemenn. Taler de nedsettende om min mann, så viser jeg dem døren. Fruen er modig. Ja. Jeg er ikke redd for dem lenger. Når nyttår er over, så skal vi være ute av det hele. Hør her, fru Helmer. Blir det nødvendig, kommer jeg til å kjempe som for livet for å beholde min lille stilling i banken. Ja, det later det virkelig til. Ja, det er ikke for inntektens skyld, den betyr minst for meg. Men det er noe annet. Altså, kort og godt, det er dette her, sier de at... Ja, de vet naturligvis like godt som alle andre at jeg for en del år siden gjorde meg skyldig i en ubesindighet. Ja, jeg tror jeg har hørt noe sånt. Ja, saken kom ikke for retten. Men alle veier ble liksom stengt for meg fra da av. Så var det jeg slo inn på de forretninger som de kjenner til. Nå måtte jeg jo gripe til. Jeg tør si at jeg har ikke vært av de verste. Men nå må jeg ut av alt dette.
Sønnene mine begynner å bli store. Jeg må for deres skyld sørge for å få tilbake så mye borgerlig aktelse som mulig. Denne lille posten i banken var liksom det første trappetrinnet for meg. Nå vil deres mann sparke meg vekk fra trappen, så jeg blir stående nede i sølen igjen. For Guds skyld, Eike Rogstad, det står virkelig ikke i min makt å hjelpe dem. Det er fordi de ikke vil. Men jeg har midler til å tvinge dem. Men de vil da vel ikke fortelle min mann at jeg skylder dem penger? Hvis jeg fortalte om det? Det ville være skammelig handlet av dem. Denne hemmeligheten som er min glede og stolthet, den skulle han få vite på en så stygg og plump måte. Skulle få vite den av dem? Ja, de kom til å utsette meg for de frykteligste ubehageligheter. Bare ubehageligheter? Men bare gjør det. Det blir verst for dem selv. For da får min mann virkelig se for et dårlig menneske de er, og da får de i alle fall ikke beholde stillingen. Jeg spurte om det bare var huslige ubehageligheter de var redd for. Får min mann vite det, kommer han selvfølgelig straks til å betale det som står igjen, og så har vi ikke mer med dem å gjøre. Hør her, fru Helmer. Enten har ikke de noen god hukommelse, ellers er det ikke særlig greie på forretninger. Jeg får nok sette dem litt grundigere inn i saken. Hvordan det? Da deres mann var syk, kom de til meg for å låne 4.800 kroner. Ja, jeg visste ikke om noen annen. Jeg lovet å skaffe dem Ja, de beløpet. skaffet jo også. Jeg lovet å skaffe dem beløpet på visse betingelser. De var den gangen så opptatt av deres manns sykdom, så ivrig etter å få reisepenger, at jeg tror ikke de hadde videre tanke forbi omstendigheter. Jeg må derfor minne dem om dette. Jeg lovet å skaffe dem beløpet mot et gjeldsbrev som jeg har fattet. Ja, og som jeg underskrev. Men nedenunder tilføyet jeg noen linjer, der deres far innesto for gjelden. Disse linjene skulle deres far underskrive. Skulle han underskrev jo? Så ga jeg dem papiret for at de skulle sende det til deres far. Husker fruen det? Ja. Det gjorde de naturligvis straks. For allerede etter noen få dager kom deres fars underskrift, og så fikk de pengene utbetalt. Nå ja, har jeg ikke avbetalt ordentlig? Sånn noenlunde, ja. Men for å komme tilbake til det vi snakket om. Det var nok en tung tid for dem den gangen, fru. Ja, det var det. Deres far lå meget syk. Han lå for døden. Døde kort etter. Ja. Si meg, fru Helmer, de skulle ikke tilfeldigvis huske deres fars dødsdag. Ja, hvilken dag i måneden med det? Jo, pappa døde den 29. september. Det stemmer. Det har jeg latt undersøke. Derfor er det en besynderlighet som jeg slett ikke kan forklare meg. Hvilken besynderlighet? Jeg vet ikke. Det er det besynderlige, frue. At deres far har underskrevet dette gjeldsbrevet 3 dager etter sin død. Hvordan? Jeg forstår ikke. Deres far døde den 29. september. Men se her. Her har han datert sin underskrift den 2. oktober. Er ikke det besynderlig, fru? Kan De forklare meg det? Påfallende er det også at ordene 2. oktober og årstall ikke er skrevet med deres fars håndskrift. Men med en håndskrift jeg synes jeg skulle dra kjensel på. Ja, ja. Det lar seg jo forklare. Deres far kan ha glemt å datere sin underskrift, og så er det en eller annen gjort på måfå her før man kjente til dødsfall. Det er ikke noe galt i det. Det er selve underskriften som teller. Og den er jo ekte, fru Helmer. Det er virkelig deres far som har skrevet navnet sitt her. Nei, det er det ikke. Det er meg som har skrevet pappas navn. Vet jeg at dette er en farlig tilståelse? Hvorfor det? De skal straks få pengene deres. Tør jeg gjøre det med et spørsmål? Hvorfor sendte de ikke papiret til deres far? Det var umulig. Pappa lå syk. Jeg kunne ikke fortelle ham at min manns liv sto i fare. Det hadde vært bedre å oppgi den utenlandsreisen. Det var umulig. Den skulle redde min manns liv. Tenkte dere ikke på at dette var et bedrageri mot meg? Jeg kunne jo ikke ta noe hensyn til. Jeg kunne ikke utstå dem for alle de kalde vanskelighetene de gjorde, enda de visste hvor farlig det stod til med min mann. Hør her, fru Helmer. De har åpenbart ingen klar forestilling om hva det egentlig har gjort dem skyldig. Men jeg kan fortelle dem at det var hverken noe mer eller noe verre det jeg en gang gjorde, og som ødela hele min borgerlige stilling. Vil de innbille meg at de har gjort noe modig for å redde deres kones liv? Lovene spør ikke om beveggrunner. Ja, da må det være noen dårlige lover. Dårlige eller ikke. Legger jeg dette papiret frem i retten, så blir de dømt etter lovene. Nei, det tror jeg aldeles ikke. En datter skulle ikke ha rett til å skåne sin gamle dødssyke far for engstelser og bekymringer. En hustru skulle ikke ha rett til å redde sin manns liv. Jeg kjenner ikke lovene så nøye, men jeg er sikker på at det må stå et sted at slikt er tillatt. Det har ikke de greie på, de som er sakfør.
Ja, men de må da være en dårlig jurist, herr Krogstad. Kan så være. Men forretninger. Slike forretninger som vi to har sammen, dem tror jeg vel at jeg forstår meg på. Ja vel. Gjør som de vil. Men det sier dem. Blir jeg utstøtt for annen gang, da skal de slå følge. Hvor er barna, Anne-Marie? De er ute og aker. Frossen ut. Stå varm kaffe til deg på ovnen. Takk, takk. Helene? Helene! La meg få treen. Hvor skal jeg stille, fru? Der, midt på gulvet. Skal jeg ellers hente noe? Nei takk, jeg har det jeg trenger.
Kommer du alltid igjen? Ja. Ja, har det vært noen her? Her, nei. Ja, det var besynderlig. Jeg så Krogstad gå ut av porten. Jaså? Ja, det er sant. Krogstad var her et øyeblikk. Nora, jeg kan se det på deg. Han har vært her og bedt deg legge et godt ord for ham. Ja. Det skulle du gjøre liksom av egen drift. Du skulle ikke si at han hadde vært her, ba han ikke om det også? Jo, Torvald, men... Nora, sånn kunne du innlate det på. Snakke med et slikt menneske og gi ham løfte om noe, og så overkjøpe si meg en usannhet. En usannhet? Sa du ikke at det ikke hadde vært noen her? Det må aldri min lille sangfugl gjøre mer. En sangfugl må ha rent nebb og kvidre med, aldri falske toner. Er det ikke sånn det skal være? Jo, det visste jeg nok. Så, ikke mer om det. Det er lunt og hyggelig her. Hei, hei, hei. Torvald? Ja? Jeg gleder meg sånn til kostymeball og Stenborgs i overmorgen. Og jeg er umåtelig nysgjerrig efter å se hva du vil overraske meg med. Det dumme innfallet. Så. Ja, jeg kan ikke finne på noen ting. Alt sammen blir så tåpelig, så intetsigende. Ja, lille Nora har kommet til den erkjennelsen. Har du det svært travelt, Torvald? Ja. Hva er det for papirer? Banksaker. Allerede? Ja, jeg har latt det fratredende styret gi meg fullmakt til å foreta visse forandringer i personalet og i forretningsplanen. Det må jeg bruke juleuken til. Jeg vil ha alt klart til nyttår. Det var altså derfor at denne stakkars Krogstad... Torvald? Hvis du kan ha det så travelt, så vil jeg bedt om en stor tjeneste. Ja, hva kan det være da? La meg høre. Det er ingen som har så god smak som du. Og nå vil jeg gjerne ta meg godt ut på kostymeballet. Torvald, kan ikke du ta deg av meg? Bestemme hva jeg skal være, og hvordan drakten min skal se ut. Jaså, du er den lille egensindige ute og leter efter en redningsmann. Ja, det kommer ingen vei uten din hjelp. Godt. Godt, vi skal tenke på saken. Vi skal nok finne på noe. Snilt av deg. Si meg, er det virkelig så ille det denne Krogstad har gjort seg skyldig i? Skrevet falske navn. Ja, har du noen forestilling om hva det vil si? Kan man ikke ha gjort det av nød? Jo, eller som så mange i ubesindighet. Jeg er jo ikke så hjerteløs at jeg ubetinget ville fordømme en mann for en sånn enkeltstående Nei, handlings ikke skyld. sant, Torvald. Nei, i mangen kan en moralsk reise seg igjen hvis han åpent bekjenner sin brød og utstår sin straff. Straff? Ja, men ser du, den veien gikk nå ikke Krogstad. Han hjalp seg gjennom med knep og kunstgrep, og det er dette som moralsk har nedbrutt ham. Tror du det kan... Ja, men tenk bare på et sånt skyldbevisst menneske må gå rundt og lyve og hykle og forstille seg til alle kanter. Gå med maske på overfor sine nærmeste, ja, til og med over sin egen hustru og sine egne barn. Og dette med barna, det er nesten det forferdeligste, Nora. Hvorfor det? Jo, fordi en slik atmosfære av løgn bringer smittestoff inn i et helt hjems liv. Hvert åndedrag som barna tar i et sånt hus, bærer i seg, spirer til noe stygt. Er du sikker på det? Ja, du, det har jeg ofte nok fått erfare som advokat. Nesten alle tidlig forvartne mennesker har hatt løgnaktige mødre. Hvorfor nettopp mødre? Ja, si det. Det kommer oftest fra mødrene. Skjønt fedre virker naturligvis i samme retning. Det vet enhver sakfører meget godt. Og allikevel har denne Krogstad gått der hjemme i årevis og forgiftet sine egne barn i løgn og forstillelse. Det er derfor jeg kaller ham moralsk forkommen.
Og derfor skal min søte lille Nora love meg ikke å tale hans sak. Din hånd på det. Nei, ferdig, kom med hånden. Sånn, ja. Avgjort, altså. Nei, du er forsikret, det ville vært umulig for meg å arbeide sammen med ham. Jeg føler meg bokstavelig talt fysisk uvel i slike menneskers nærhet. Så varmt det er her. Og jeg som har så meget å gjøre. Ja. Nei, jeg får lese igjen noe av dette her før vi spiser. Din drakt skal jeg også tenke på, og noe til å henge gullpapir på juletreet har jeg kanskje også i beredskap. Og du min velsignede lille sangfugl. Ingen feide. Barna er kommet inn. De ber så pent om å få komme inn til mamma. Nei, slipp dem ikke inn til meg. Vær hos dem du, Anne Marie. Ja vel. Jo, endelig fant jeg esken med maskeradeklærne. Sett dem på bordet, du. Men de er visst svært i uorden. Gud, jeg kunne rive dem i 100 000 stykker. Å, den kan godt settes i stand med litt tålmodighet. Ja, jeg vil gå bort og få fru Linde til å hjelpe meg. Ut igjen nå i dette fele været. Fru Nora forkjøler seg, blir syk. Ja, det var ikke det verste. Hvordan har barna det? Ja, de stakkars småkrypene leker med julegavene sine, men... Spør de ofte etter meg? Ja, de er jo så vant til å være sammen med mamma. Men Anne Marie, jeg kan ikke være så ofte sammen med dem her ute som før. Barn venner seg til alt. Tror du det? Tror du ville glemme meg hvis jeg var helt borte? Vares vel helt borte? Hør her, Anne Marie. Det har jeg så ofte tenkt på. Hvordan kunne du få deg til å sette barnet ditt bort til fremmede? Det måtte jeg jo når jeg skulle være amme for lille Nora. Ja, men at du ville det? Når jeg kunne få en så god plass. Fattig pike som er kommet i ulykke må være glad til, for han forføreren gjorde jo ingenting for meg. Men datteren din har da visst glemt det? Å nei, ja, men her. Hun skrev til meg både da hun gikk for presten og da hun giftet seg. Å, Marie. Du var en god mor for meg da jeg var liten, du. Lille Nora, stakkar, hadde jo ingen annen mor. Og hvis barna mine ikke hadde noen andre, så vet jeg nok at du ville... Snakk. Gå inn til dem. I morgen skal du få se hvor pen jeg kommer til å bli. Det blir nok ingen på hele ballet så deilig som fru Nora. Er det deg, Kristine? Det er vel ingen andre der ute? Nei. Så godt det var at du kom. Jeg hører du har vært og spurt etter meg.
Ja, jeg gikk tilfeldigvis forbi. Du, det er noe du må hjelpe meg med. Det skal være kostymeball i morgen ovenpå hos konsul Stenborg, så nå vil Thorvald at jeg skal være napolitansk fiskerpik og danse tarantella. For det lærte jeg på Capri. Ja, så du skal gi en hel forestilling? Da? Ja, Thorvald sier jeg bør gjøre det. Se her er drakten. Den lot Thorvald sy til meg der nede. Altså, det er så fyllet at jeg vet ikke. Det skal vi snart få i stand. Det er visst ikke annet enn besetningen som har løsnet litt hist og her. Nål og tråd? Ja, her. Da har vi jo det vi trenger. Så snilt av deg. Ja, så du skal være utkledt i morgen da, Nora? Vet du hva, da kommer jeg innom et øyeblikk for å se deg pyntet. Men jeg har jo helt glemt å takke deg for den hyggelige aftenen i går. Nei, i går synes jeg ikke det var så hyggelig her som det pleier. Nei, du skulle komme til byen litt før, Kristine. Ja, Thorvald kan naturligvis kunsten gjøre det fint og pent omkring seg. Du ikke mindre, tenker jeg. Du er vel ikke din fars datter for ingenting? Si meg en ting. Er doktor Rank alltid så nedstemt som i går? Nei, i går var det svært påfallende. Han har en meget farlig sykdom. Han har tæring i ryggmargen, stakkar. Jeg skal si deg, hans far var et vemmelig menneske som holdt elskerinner og sånt. Derfor ble sønnen sykelig allerede fra barndommen, forstår du? Nei, men kjæreste Nora, hvordan får du vite sånt? Når man har 3 barn, så får hun under tiden besøk av fruer som er sånn litt legekyndige. Og de forteller henne jo et og annet. Kommer doktor Rank hver dag her i huset? Ja, hver eneste dag. Ja, han er jo Thorvalds beste ungdomsvenn, og min gode venn også. Doktor Rank hører liksom til her. Ja, men si meg en ting, er det den mannen virkelig oppriktig? Jeg mener, vil han ikke gjerne si ting som behager? Nei, tvert imot. Hvordan faller du på det? Da du presenterte meg for ham i går, så sa han at han ofte hadde hørt mitt navn her i huset, men siden merket jeg at din mann hadde jo ikke begrep om hvem jeg var. Hvordan kunne så doktor Rank? Det er ganske riktig det, Kristine. Thorvald er nemlig så ubeskrivelig glad i meg, og derfor vil han eie meg helt alene. Som han sier. I den første tiden så ble han sjalu bare jeg nevnte noen av de kjære hjemmefra. Da lot jeg naturligvis være med det. Men med doktor Rank snakker jeg ofte om slikt, for han vil gjerne høre på det. Hør her, kjære Nora. Du er på mange måter som et barn ennå. Jeg er eldre enn deg, jeg har litt mer erfaring. Jeg skal si deg en ting, du skulle se å komme deg ut av dette med doktor Rank. Hva skulle jeg komme meg ut av? Både av det ene og det andre, synes jeg. I går snakket du om en rik beundrer som skulle skaffe deg penger. En som ikke finnes, dessverre. Men hva så? Har doktor Rank formue? Ja, det har han. Og ingen å forsørge? Nei, ingen, men... Og han kommer hver dag her i huset. Ja, men det hører du jo. Ja, men hvordan kan den fine mannen være så påtrengende? Jeg forstår ikke hva du mener. Ikke skap deg, Nora. Tror du ikke jeg forstår hvem du har lånt de pengene av? Det blir fra sans og samling. Kan du tenke deg noe slikt en venn av oss som kommer her hver eneste dag? Tenk hvor pinlig det ville være. Altså, virkelig ikke han? Nei, det forsikrer jeg deg. Nei, det har da aldri et øyeblikk kunnet falle meg inn. Ja, forresten så hadde han ikke noe penger å låne bort den gangen. Han arvet først senere. Det tror jeg var et hell for deg, min kjære Nora. Det kunne aldri falle meg inn å be doktor Rank. Forresten er jeg sikker på at hvis jeg ba om... Men det gjør du naturligvis Nei, ikke. naturligvis. Jeg er sikker på at hvis jeg snakket med doktor Rank... Bak din manns rygg. Jeg må ut av dette andre, det er også bak hans rygg. Jeg må ut av dette her. Ja, det sa jeg også i Ja, går. en mann kan bedre greie slike ting enn en kvinne. Ens egen mann. Snakk! Når en betaler alt en skylder, så får en jo gjeldsbrevet tilbake, ikke sant? Jo, det er klart. Man kan rive de 100 000 biter og brenne det opp til enkle skitten papir. Nora, du skjuler noe for meg. Kan du se det på meg? Det har hendt deg noe siden i går morges, Nora. Hva er det? Kristine. Hysj. Du, nå går Thorvald hjem. Så jeg setter inn til barna så lenge. Ja, Thorvald liker ikke å se syarbeidet. Du, la Marie hjelpe deg. Ja, men jeg går ikke herfra fordi vi har snakket Nei.
vi har ventet på deg. Kjære Torvald. Var det sypiken? Nei, det var Kristine. Hun hjelper meg å gjøre i stand drakten. Ja, du kan tro jeg skal komme til å ta meg ut. Ja, var det ikke et ganske godt innfall av meg? Jo, men er ikke jeg også snill som føyer deg? Snill? Fordi du føyer din mann? Ja. Jeg vet godt at du mente det ikke sånn. Ja, skal ikke jeg forstyrre deg? Du skal vel prøve, tenker jeg. Ja, du skal vel arbeide. Ja, se her du, jeg har vært nede i banken. Ja. Torvald, Ja, hvis det lille ekornet ditt ber deg så bønnlig om en ting, ja, hva så? ville du gjøre det da? Tja, først må jeg naturligvis vite hva det er. Ekornet skulle gjøre artige spillopper hvis du ville være snill og føyelig. Kom med det da. Ja, lerkefuglen skulle kvidre i stuene, Torvald. Ja, men det gjør jo lerkefuglen likevel. Skulle leke alfabet og dans for deg i måneskinnet, Torvald. Nora? Det er vel aldri det du slo på i morges. Jo, jeg ber deg så bønnlig. Og du har virkelig mot til å ripe opp i dette Ja, igjen? du må føye meg. Du må la Krogstad få beholde sin stilling i banken. Ja, men kjære Nora, hans stilling har jeg bestemt for fru Linde. Ja, det er umådelig snilt av deg, men... Ja, du kan jo bare avskjedige en annen kontorist i stedet for Krogstad. Hva? Ja, men dette er da en utrolig egensindighet. Bare fordi om du gir et ubetenksomt løfte om å tale hans sak, så skulle jeg... Nei, det er ikke derfor, Torvald. Det er for din egen skyld. Hva? Ja, dette mennesket det skriver jo det verste avisene. Det har du selv sagt. Ja, han kan komme til å gjøre deg utrolig meget vondt. Jeg er for dødsens redd. Ja. Jeg forstår. Det er disse gamle minnene som skremmer deg. Hva mener du? Ja, du tenker naturligvis på din far. Ja, visst. Ja, husk bare hvordan ondskapsfulle mennesker skrev i avisen om pappa og baktalte ham så forferdelig. Jeg er sikker på at de hadde fått ham avsatt. Hvis ikke departementet hadde sendt deg for å undersøke, og hvis ikke du hadde vært så velvillig og så hjelpsom imot alt. Jo, men kjære Nora, det er en betydelig forskjell på din far og meg. Din far var ingen uangripelig embetsmann, men det er jeg. Og det håper jeg skal fortsette med så lenge jeg sitter i min stilling. Det er ingen grense for hva onde mennesker kan finne på. Ja. Torvald, nå kunne vi fått så godt, så fredelig og lykkelig her i vårt sorgløse hjem, du og jeg og barna, Torvald. Ja, men nettopp ved å gå i forbønn for ham, gjør du det jo umulig for meg å beholde ham. Ja, du forstår det. Det er allerede kjent i banken at jeg vil avskjedige Krogstad. Skulle det nå ryktes at den nye banksjefen lot seg ombestemme av sin kone? Ja, hva så? Nei, naturligvis. Når bare den lille egensindige kunne få sin vilje. Jeg skulle gå bort og gjøre meg latterlig for hele personalet, få folk til å tro at jeg var avhengig av all slags fremmed innflytelse. Og jo, du kan tro jeg skulle få merke følgende. Det er dessuten en omstendighet som gjør Krogstad aldeles umulig i banken så lenge jeg sitter som sjef. Hva er det for noe? Ja, hans moralske skrøpelighet kunne jeg vel i nødsfallet oversett. Ja, ikke sant. Og jeg hører han skal være ganske brukbar også. Men han er en ungdomsbekjent av meg. Ja, det er et av disse overilte bekjentskaper som han så mange ganger senere i livet generes av. Ja, jeg kan like gjerne si deg det like ut. Vi er dus. Ja, og dette taktløse mennesket legger ikke skjul på det når andre er til stede. Tvert imot, han tror det berettiger ham til en slags familiær tone overfor meg, og så smeller han ustanselig ut med sitt du, helvete, det virker aldeles forferdelig på meg. Han vil gjøre min stilling i banken aldeles utålelig. Torvald, alt dette mener du ikke? Ja, så hvorfor ikke det? Nei, for alt dette er jo bare smålige hensyn. Hva er det du sier? Smålig? Synes du jeg er smålig? Nei, tvert imot, kjære Torvald, og nettopp derfor... Ja, men du kaller jo mine beveggrunner smålige. Ja, men... Altså må jeg da være små... Skal det da sannelig bli en slutt på? Helene? Helene! Hva er det du vil? En avgjørelse. Se her, ta det brevet, gå ned med det straks, få fatt i et bybud, og la han besørge det, adressen står utenpå, og se der er penger. Se så, min lille fru stivnakke.
Torvald, hva var det for et brev? Krogstads oppsigelse. Kall det tilbake, Torvald. Og hører du, Torvald, kall det tilbake. Gjør det for min skyld, for din egen skyld, for barnas skyld, Torvald, hører du? Ja, du vet ikke hva dette kan føre over oss alle. For sent. For sent. Nora, jeg tilgir deg at du er redd for min skyld. Skjønt det i grunnen er en fornærmelse mot meg. Jo, det er det. Eller er det kanskje ingen fornærmelse å tro at jeg skulle være redd for en forkommen vinkelskrivers hevn? Men jeg tilgir deg likevel, fordi dette vitner om din store kjærlighet til meg. Og sånn skal det være, du min egen elskede, Nora. La så komme hva som vil. Du kan tro at når det virkelig gjelder, har jeg både mot og krefter. Du skal si at jeg er mann for å ta alt på meg. Hva mener du med det? Alt, sier jeg. Det skal du aldri i evighet gjøre. Nei vel. Godt, så deler vi, Nora. Som mann og hustru, det er sånn det skal være. Er du så fornøyd? Hva? Så ikke disse forskremte dueøynene. Du, nå skal du ta og spille tarantellaen gjennom og øve deg litt med tamburin. Så setter jeg meg inn i kontoret og lukker døren. Da hører jeg nesten ingenting. Du kan støye så meget du bare vil. Ja, og når Rand kommer, så si hvor han finner meg. Ja, takk, Helene. Jeg finner veien sin. Takk. God dag, doktor Ank. God dag, fru Helmer. Jeg kjente dem på ringingen. Så. Men det skal ikke gå inn til Torvald nå, for jeg tror han har noe å gjøre. Ja, og de? Det vet jeg da godt. For dem har jeg alltid en stund til overs. Takk for det. Ja, det skal jeg nok gjøre bruk av så lenge jeg kan. Hva mener du med det? Så lenge de kan? Ja. Forskrekker det da? Nei, det var bare så underlig uttrykt. Er det noe som kommer til å hende? Det kommer til å hende som jeg så lenge har vært forberedt på. Men jeg trodde ikke det skulle komme så snart. Hva er det de har fått vite? Doktor Ank, de skal si meg det. Med meg går det nedover. Det er ikke noe å gjøre ved det. Er det dem? Hvem ellers? Det kan ikke nytte å lyve for seg selv. Jeg er den mest miserable av alle mine pasienter, fru Helmer. I disse dager har jeg foretatt et generaloppgjør av min indre status. Bankerott. Innen 1 måned ligger jeg kanskje og råtner oppe på kirkegården. Fy, så stygt de snakker. Tingen er også forbannet stygg. Nå står det bare en eneste undersøkelse igjen, og når jeg er ferdig med den, vet jeg sånn omtrent når oppløsningen begynner. Det er noe jeg vil si dem. Helmer har en så fin natur at han har en utpreget motbydelighet mot alt som er hestlig, så jeg vil ikke se ham i mitt sykeværelse. Nei, men doktor jeg vil Ank- ikke ha det. Jeg stenger døren for ham. Så snart jeg får full visshet for det verste, så sender jeg dem mitt visittkort. Med et sort kors. Da vet de at ødeleggelsens vederstyggelighet er bekjent. Nei, i dag er det da rent urimelig. Og jeg som så gjerne ville at du skulle være i riktig godt humør. Er døden i hendene? Og det å skulle bøte for en annens misgjerninger? Ja, finnes det rettferdighet i det? Snakk. Munter nå. Munter. Ja, da. Grunnen er det jo til å le av. Min stakkars uskyldige ryggrad må svi på min fars muntre løytnantsdager. Ja, han var jo så henfallen til asparges og gåselever. Med trøfler. Trøfler, ja. Og østers, tror jeg. Og østers, ja, selvfølgelig østers. Og så masser av portvin og champagne til. Ja, det er sørgelig at alle disse lekre tingene skal slå seg på ryggraden. Især at de skal slå seg på en ulykkelig ryggrad som ikke har fått det minste godt av det. Ja, det er nå det aller verste.
Hvorfor smilte de? Nei, det var de som lo. Nei, det var de som smilte, doktor Ank. De er nok en større skøyer enn jeg har trodd de. Jeg er så oppsatt på galskaper i dag. Ja, det later til det. Kjære doktor Ank. Vi skal ikke dø fra Torvald og meg. Det savnet vil nok lett overvinne. Den som går bort glemmes snart. Tror du det? Ja, man slutter nye forbindelser. Hvem slutter nye forbindelser? Det vil både de og Helme gjøre når jeg er vekk. De selv er allerede godt i gang, synes jeg. Hva skulle denne fru Linde her i går aftes? Nei, men dere er vel ikke sjalu på stakkars Kristine? Jo, jeg er. Hun vil bli min etterfølger. Når jeg har fått forfall, så skal kanskje denne kvinnen... Snakk ikke så høyt, hun er der inne. I dag også. Ja, ser de det? Ja, bare for å sy på drakten min. Herregud, så urimelig de er. Nei, vær nå snill, doktor Ank. I morgen skal de få se hvor vakkert jeg kan danse. Og da skal de tenke dem at jeg gjør det bare for dem. Også for Torvald, naturligvis. Ja, det sier seg jo selv. Doktor Ank, sett dem her, så skal jeg vise dem noe. Ja, hva er det? Ser de her? Se. Silkestrømper. Ja. Hudfarvede. Er det ikke deilige? Mhm. Ja, nå er det jo så mørkt der, men i morgen... De får bare se foten. Så. Jo. De kan som en gjerne få se oventil også. Mhm. Hvorfor ser de så kritiske ut? Tror de ikke at de passer? Det kan det jeg umulig ha noen begrunnet mening om. Fy skam dem! Ja, det skal de ha. Hva er det så for andre herligheter jeg skal få se? Nei, de får ikke se det grann mer, for de er uskikkelig. Vet du, når jeg sitter sånn fortrolig med dem, så begriper jeg ikke. Jeg fatter ikke hva det skulle blitt av meg hvis jeg aldri var kommet her i huset. Nei, jeg tror nok at de i grunnen hygger dem ganske godt her hos oss. Og så skulle gå fra det alt sammen. Jeg går ikke fra det. Og ikke kunne etterlate seg et fattig takkens tegn engang. Knapt nok et flyktig savn. En ledig plass bare som kan fylles av den første, den beste. Og hvis jeg nå ba dem om... Om hva? Om et stort bevis på deres vennskap? Ja. Nei, jeg mener om en umåtelig stor tjeneste. Ville de virkelig for en gangs skyld gjøre meg så lykkelig? Jeg vet jo slett ikke hva det er. Ja, men så si det da. Nei, doktor Ank, jeg kan ikke. Det er noe så urimelig meget. Både et råd og en hjelp og en tjeneste. Men så meget desto bedre. Det er meg ufattelig hva de kan mene. Snakk da. Har jeg kanskje ikke deres fortrolighet? Jo, det har de. Som ingen annen. Ja, de er min beste og mest trofaste venn, det vet de. Derfor vil jeg si dem det også. Nå vel, doktor Ank. Det er noe de må hjelpe meg å forhindre. De vet jo hvor inderlig, hvor ubeskrivelig høyt Torvald elsker meg. Aldri i et øyeblikk ville han betenke seg på å gi livet sitt for min skyld. Nora, tror de han er den eneste? Som gladelig ga sitt liv for deres skyld. Jeg har svoret til meg selv at jeg skulle få vite dette før jeg går bort. Og en bedre anledning kunne jeg aldri finne. Ja, Nora, nå vet de det. Og nå vet de også at til meg kan de betro dem som til ingen annen. Nora. Helene, bring lampen inn. Kjære doktor Ank, dette var virkelig stygt av dem. At jeg har elsket dem så inderlig som noen annen, var det stygt? Nei, men at de sier meg det, det var da slett ikke nødvendig. Hva mener de? Har de visst det?
Nora, fru Helmer, jeg spør dem, har de visst noe? Hva vet jeg om hva jeg har visst eller ikke visst? Kan virkelig ikke si dem at de kunne være så klosset, doktor Rank. Men nå var jo alt så godt. Nå har de i alle fall visshet for at jeg står til rådighet for dem med liv og sjel. Vil de så snakke? Efter dette? Jeg ber dem, la meg få vite hva det er. Ingenting kan de få vite nå. Jo, sånn må de ikke straffe meg, fru Helmer. La meg få gjøre for dem det som står i menneskelig makt. Nei, nå kan de ingenting gjøre for meg. Ja, forresten så behøver jeg visst ikke noen hjelp. De skal se det er bare innbildning alt sammen. Ja, visst er det det. Nei, de er virkelig en fin en, de, doktor Rank. Syns de ikke at de skammer dem nå som lampen er kommet inn? I grunnen ikke. Men jeg skal kanskje gå for bestandig. Nei, det skal de riktig nok ikke. De skal selvfølgelig komme her som før. Jeg vet jo godt at Thorvald kan ikke unnvære dem. Ja, men de... Jeg syns alltid det er så hyggelig her når de kommer. Ja, det er nettopp det som førte meg på villspor. De er meg en gåte. Mange ganger har det da sett ut som de like gjerne ville være sammen med meg som med Helmer. Ja, ser de, det er jo noen mennesker man er mest glad i, og andre man helst vil være sammen med. Å ja, det er noe i det. Ja, for da jeg var hjemme så var jeg naturligvis mest glad i pappa, men jeg synes alltid det var så umåtelig morsomt når jeg kunne snike meg ned på pikeværelset, for der var det ingen som belærte meg, og de snakket alltid om så meget morsomt seg imellom. Det er altså dem jeg har avløst av, hva? Kjære, snille doktor Rank, jeg mente det ikke sånn. Men du må da forstå at det er med Thorvald, som er pappa. At... Er det noe galt? Nei, på ingen måte. Det er bare noe det er min nye drakt. Hvordan det? Den ligger jo der. Å ja, den, men det er en hannen. Jeg har bestilt den. Thorvald må ikke få vite det. Det er altså den store hemmeligheten. Ja, visst. Og ikke ham. Ja. Opphold ham så lenge. Bare rolig. Han skal ikke slippe fra meg. God dag. Han står og venter på kjøkkenet. Ja, han kom opp kjøkkentrappen. Men sa du ikke at det var noen her? Jo, men det hjalp ikke. Han vil ikke gå igjen? Nei, han går ikke før han har snakket med fruen. Så la han komme inn, men Helene, du må ikke si det til noen. Det er en overraskelse til min mann. Ja vel, jeg forstår. Snakk lavt. Min mann er hjemme. Det gjør ikke noe. Hva vil de meg? Få greie på noe. Ja, men så skynd dem, hva er det? De vet vel at jeg har fått min oppsigelse. Jeg kunne ikke hindre det, herr Krogstad. Jeg har kjempet til det ytterste for deres sak, men Er Guds mann så lite glad i dem? Han vet hva jeg kan utsette dem for, og allikevel våger han. Hvordan kan de tro at han har fått vite det? Å, nei. Jeg tenkte det nok heller ikke.
Det vil ikke ligne den gode Torvald Helmer å vise så meget mannsmot. Herr Krogstad, jeg krever aktelse for min mann. Bevares. All skyldig aktelse. Men siden fruen holder dette så godt skjult, så tør jeg vel tro at de har fått litt bedre opplysning enn i går om hva de egentlig har gjort dem skyldige. Mer enn de noensinne kunne lære meg. Ja. En sånn dårlig jurist som jeg. Er det de vil meg? Bare se hvordan det sto til med dem, fru Helmer. Jeg har gått her og tenkt på dem hele dagen. En inkassator, en vinkelskriver, Nå ja, en som jeg. Har også litt av det som kalles hjertelag, ser de. Så vis det. Tenk på mine små barn. Har de og deres mann tenkt på mine? Nå ja. Det kan også være det samme. Det var bare det jeg ville si dem, at de behøver ikke å ta denne saken alt for alvorlig. Det kommer ikke med det første til å skje noen påtale fra min side. Nei, ikke sant. Nei, det visste jeg nok. Det hele kan jo ordnes i minnelighet. Det behøver slett ikke å komme ut blant folk. Det blir bare mellom oss tre. Min mann må aldri få vite noe om dette. Hvordan har de tenkt å hindre det? Kan de kanskje betale det som står til rest? Nei, ikke nå straks. Eller har de kanskje utvei til penger en av dagene? Ingen utvei jeg vil gjøre bruk av. Ja, det ville heller ikke ha hjulpet dem stort. Om de så står med aldri så mange kontanter i hånden, så fikk de ikke gjeldsbrev fra meg. Så forklar meg hva de vil bruke det til. Jeg vil bare beholde dem. Ha dem i mitt verge. Hvis de derfor skulle gå her med en eller annen fortvilet beslutning. Det gjør jeg. Hvis de skulle tenke på å løpe fra hus og hjem. Det gjør jeg. Eller de skulle tenke på det som verre er. Hvordan kan de vite det? Så la slikt fare. Hvordan kan de vite at jeg tenker på det? De fleste av oss tenker på det i førstningen. Jeg tenkte også på det. Men jeg hadde ikke mot. Ikke jeg heller. Ikke sant, fru Helmer. De har ikke mot, de heller. Jeg har det ikke. Jeg har det ikke. Det vil også være en stor dumhet når bare den første huslige storm er over. Jeg har her i lommen et brev til deres mann. Og der står det alt sammen. I så skånsomme vendinger som vel mulig. Det brevet må han ikke få. Riv det i stykker. Jeg skal skaffe ut etter pengene. Jeg sa dem jo nettopp Jeg at jeg... snakker ikke om de pengene jeg skylder dem. La meg få vite hvor stor sum det krever av min mann, så skal jeg skaffe pengene. Jeg krever ingen penger av deres mann. Hva krever de da? Det skal de få vite. Jeg vil på fot igjen, fru. Jeg vil til værs. Og det skal deres mann hjelpe meg med. I halvannet år har jeg ikke gjort meg skyldig i noe uhederlig. Jeg har i hele denne tiden kjempet med de trangeste kår. Jeg var fornøyd med bare å arbeide meg opp skritt for skritt. Men nå er jeg jaget vekk. Jeg lar meg ikke lenger slå til tåls med bare å bli tatt i nåde igjen. Jeg vil til værs igjen. Jeg vil inn i banken ha en høyere stilling som deres mann skal opprette for meg. Det gjør han aldri. Det gjør han, jeg kjenner ham. Han våger ikke å kny. Nå er jeg først der inne sammen med ham, da skal de bare få se. Innen et år skal jeg være sjefens høyre hånd. Det skal bli Nils Krogstad, og ikke Torvald Helmer som styrer aksjebanken. Det skal de aldri komme til å oppleve. Vil de kanskje... Nå har jeg mot til det. De skremmer ikke meg. En fin, forvent frue som dem. De skal få se. Under isen, kanskje? Nede i det kolde, kullsorte vannet. Og så til våren flyte opp. Stygg, ukjennelig med håret falt av. De skremmer meg ikke. De skremmer heller ikke meg. Slikt gjør man ikke, fru Helmer. Hva ville dessuten nytte dem? Jeg har ham likevel i lommen. Hefte på når jeg ikke lenger. Glemmer de at jeg rår for deres ettermæle? Nå har jeg forberedt dem. Gjør ikke dumheter. Når Helmer har fått mitt brev, venter jeg bud fra ham. Og husk, det er deres mann selv som har tvunget meg inn på slike veier. Det skal jeg aldri tilgi ham. Farvel, fru Helmer.
vet jeg ikke mer å rette. Kristine. Kanskje vi skulle prøve. Ser du det brevet? Eller der du ser helt forstyrret. Ser du det? Ser jeg nok? Ja, det er fra Krogstad. Nora, det er Krogstad som har lånt deg. Ja. Og nå får Torvald vite alt Å, sammen. Gud, tro meg, Nora, det er best for dere begge to. Det er mer enn du vet om. Jeg har skrevet et falskt navn. Eller for himmelens skyld. Ja, det er bare det jeg vil si det til Kristine, for at du skal være mitt vitne. Hvordan vitne? Hva vil du jeg skal? Hvis jeg kommer til å gå fra forstanden, og det kan jo godt hende, eller hvis det skulle tilstøtte meg noe annet, noe, så jeg ikke kan være til stede her. Ja, Nora, du er jo Hvis helt det skulle klar. være noen som ville ta alt på seg, hele skylden, forstår du? Hvordan kan du tro? Ja, da skal du vitne at det ikke er sant. Jeg er slett ikke fra meg. Jeg har min forstands fulle bruk, og jeg sier deg, ingen andre har vært med på dette. Jeg alene har gjort alt sammen. Husk det. Ja, det skal jeg nok, men jeg forstår ikke alt dette. Hvordan skulle du kunne forstå det? Det er jo det. Det vidunderlige som nå kommer til å skje. Det vidunderlige? Det vidunderlige. Men det er så forferdelig, Kristine. Det må ikke skje for noen pris i verden. Jeg skal gå rett bort og snakke med Krogstad. Nei, gå ikke bort til ham. Han kommer til å gjøre deg noe vondt. Det var en tid da han ville gjort hva det skulle være for min skyld. Han? Hvor bor han? Hva vet jeg? Jo, det er sant. Her er kortet hans. Men brevet. Ja! Hva er det? Hva vil du meg? Ja, jeg prøver. Jeg blir så pen, Torvald. Det er jo rett om hjørnet. Ja, men det nytter ikke. Brevet ligger i kassen. Og din mann har nøkkelen. Ja, alltid. Krogstad må finne på et påskudd. Han må forlange sitt brev tilbake. Nettopp på denne tiden pleier Torvald å åpne postkassen. Gå inn til ham så lenge jeg kommer igjen så fort jeg kan. Torvald! Nå, tør man endelig komme inn i sin egen stue igjen. Kom så, da, så skal dere få se. Ja, men hva er dette? Hva da, kjære Torvald? Rank forberedt meg for en storslagen forkledningsscene. Ja, jeg forstod det slik, men jeg tok altså feil. Ingen får beundre meg for i morgen. Men kjære Nora, du ser så oppgavet ut. Har du øvet deg for meget? Nei, jeg har slett ikke øvet meg ennå. Jo, men det blir nødvendig. Ja, jeg blir helt nødvendig, Torvald, men jeg kommer ikke noen vei uten din hjelp. Jeg har helt glemt alt sammen. Du, vi skal nok friske det opp igjen. Ja, ta deg endelig av meg, Torvald. Du lover meg det. Jeg er så engstelig. Jo. Ja, det store selskapet. Du må ofre deg helt for meg i dag. Ikke spor av forretninger. Ikke en penn i hånden. Hva, kjære Torvald? Lover du meg det? Hva? Jo, det lover jeg deg. Ja, i aften skal jeg være helt og holden til rådighet for deg. Du lille, hjelpeløse vesen. Så. Ja, nei. En ting må jeg riktig nok se efter først. Ja. Hva er det du vil? Bare se efter om det er brev. Nei, ikke gjør det, Torvald. Hvorfor ikke det? Torvald, jeg ber deg, det er ingenting. Nei, men la meg nå se. Nei. Jo. Jeg kan ikke danse i morgen hvis jeg ikke får prøve med deg. Er du virkelig så redd, Ja, kjære Nora? så forferdelig redd. Du, la oss prøve straks. Det er ennå tid før vi går til bords. Torvald, sett deg ned og spill for meg. Gi meg råd. Rett på meg, som du pleier. Gjerne når du nå vil det. Spill for meg. Nå vil jeg danse. Langsommere, langsommere. Ikke så voldsomt, Nora! Slik må det være. Nei. Dette går jo ikke. Var det ikke det jeg sa? La meg spille for han.
Ja, ja, gjør du det, så kan jeg bedre rettlede henne. Så. Ja. Og 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Roligere, Nora, følg musikken sånn, ja. 1, 2, 1, 2. Der. Her ser du, Kristine! Kjæreste beste, Nora, du danser jo som du går på livet løs. Det gjør jeg også! Nei, hold opp, Frank. Det er jo den rene galskap. Hold opp, sier jeg! Dette hadde jeg da aldri kunnet tro. Du har jo glemt alt jeg har lært deg. Ja, det ser du selv. Og det er riktig nok veiledning til. Ja, du ser hvor nødvendig det er. Du må lære meg helt til siste øyeblikk. Lover du meg, Torvald? Det kan du da trygt stole på. Ja, hverken i dag eller i morgen må du ha tanke for annet enn meg. Du skal ikke åpne brev, ikke postkassen heller. Er det ennå skrekken for dette mennesket? Det også. Nora, jeg kan se det på deg. Det ligger et brev fra ham der ute. Jeg vet ikke, jeg tror det, men du skal ikke lese slikt noe nå. Det må ikke komme noe stygt mellom oss før alt er forbi. Du bør ikke si henne imot. Barnet skal få sin vilje. Men i morgen natt, når du har danset... Da er du fri. Frue, bordet er dekket. Vi vil ha champagne, Helene. Ja vel, fru. Ja, i stort gilde, altså. Champagnegilde til en lysemorgen. Og makroner, Helene. Mange, for en gangs skyld. Så, ikke denne oppskremte villskapen. Vær nå min lille lerkefugl som du pleier. Ja, det skal jeg nok, men gå inn så lenge. Og de også, doktor Rank. Kristine, du må hjelpe meg å sette opp håret. Nå. Reist på landet. Ja, jeg så det på deg. Han kommer igjen i morgen kveld. Jeg har lagt inn en beskjed til ham. Nei, det skulle du ikke ha gjort. Det er i grunnen en jubel, dette her. Å gå og vente på det vidunderlige. Hva er det du venter på? Det kan ikke du forstå. Gå inn så lenge jeg kommer om et øyeblikk. Klokken er 5. 7 timer til midnatt. Så 24 timer til neste midnatt. 24 og 7. 31 timer å leve i. Ja, hvor blir så lille lerkefuglen av? Her er lerkefuglen. Jeg fant en beskjed fra dem hjemme. Hva skal dette bety? Jeg må nødvendigvis snakke med dem.
Sånn. Og det må nødvendigvis skje her i huset. Hjemme hos meg var det umulig. Kom inn. Vi er helt alene. Helmer ser på ball ovenpå. Ser man det? Helmers danser i aften. Virkelig. Ja, hvorfor ikke det? Nei, sant nok. Krogstad, la oss snakke sammen. Har vi to mer å snakke om? Ja, vi har meget å snakke om. Det trodde jeg ikke. Nei. For de har aldri virkelig forstått meg. Var det noe annet å forstå enn det som er helt like til? En hjerteløs kvinne gir en mann løpepass når det byr seg noe mer fordelaktig. Tror de jeg brøt med lett hjerte? Ikke det. Har de virkelig trodd det? Hvis det ikke var sånn, hvorfor skrev de da den gangen til meg som de gjorde? Men jeg kunne ikke annet. Skulle jeg først bryte med dem, så var det min plikt å gjøre det slik at alt det de følte for meg ble utryddet. Sånn altså. Og det er bare for pengenes skyld. De må ikke glemme at jeg hadde en hjelpeløs mor og 2 små brødre. Ja, vi kunne ikke vente på dem. Jeg hadde lange utsikter med dem den gangen. Kan så være. Men de hadde ikke rett til å forstøte meg for noe annet menneskers skyld. Jeg vet ikke. Mange ganger har jeg spurt meg selv om jeg hadde rett til det. Da jeg mistet dem, var det som all fast grunn gled bort under føttene på meg. Se på meg nå. En skibbruden mann på et vrak. Hjelpen er kanskje nær. Den var nær. Så kom de og stilte dem imellom. Uten at jeg visste det, ja. Først i dag fikk jeg vite at det er dem jeg skal avløse i banken. Jeg tror dem når de sier det. Men nå som de vet, gir de ikke avkall. Jeg vil ikke gagne dem det minste. Gagne og gagne. Jeg ville ha gjort det likevel. Jeg har lært å handle fornuftig. Livet og den bitre nødvendighet har lært meg det. Livet har lært meg ikke å tro på talemåter. Ja, da har livet lært meg en meget fornuftig ting. Men handlingen må de da tro på. Hvordan det mener de? De sa at de var som en skibbruden mann på et vrak. Det hadde vel jeg god grunn til å si. Jeg sitter også som en skibbruden kvinne på et vrak. Ingen å sørge for, og ingen å sørge over. De valgte selv. Det var ikke noe valg den gangen. Ja, hva så? Krogstad. Enn om vi to skibbrudne mennesker kunne komme over til hverandre? Hva er det de sier? 2 på ett vrak er da bedre enn 1 på hver sitt. Hvorfor tror du jeg kom hit til byen? Skulle du da hatt en tanke for meg? Jeg må arbeide hvis jeg skal greie livet. Så lenge jeg kan huske har jeg arbeidet, og det har vært min beste og eneste glede. Skaff meg noe og noen å arbeide for. Nei, dette tror jeg ikke på. Det er ikke annet enn overspent kvinnelig høymodighet som går til å ofre seg selv. Har du noen gang merket at jeg har vært overspent? Kunne du virkelig dette? Si meg, har du full kjennskap til min fortid? Ja. Du vet hva jeg går her og gjelder for. Det hørtes nå nettopp som om du mente at sammen med meg kunne du blitt en annen. Det vet jeg. Skulle det ikke kunne skje ennå? Kristine. Og dette sier du med fullt overlegg. Ja. Jeg ser det på deg. Har du altså virkelig mot? Dine barn trenger en mor. Vi to trenger hverandre. Jeg har tro på det. Jeg tør alt sammen med deg. Kristine. Hysj. Tarantellaen. Gå, gå. Gå? Hvorfor det? Hører du dansen der oppe? Når den er slutt, kan vi vente dem. Ja, jeg skal gå. Du har naturligvis ikke kjennskap til det skritt jeg har tatt mot Helmers. Jo, jeg vet om det. Og allikevel, Vågel. Jeg forstår hvordan fortvilelsen kan drive et menneske. Kunne jeg bare gjøre dette ugjort? Ja, men det kan du også. Brevet ditt ligger ennå i postkassen. Er du sikker på det? Helt sikker. Aha.
Skulle være sånn å forstå. Du vil redde din venninne for enhver pris. Ja, si det like godt rett ut, er det sånn? Den som en gang har solgt seg selv for andre, gjør det ikke om igjen. Jeg vil forlange brevet mitt tilbake. Nei, Jo. nei, du skal ikke forlange brevet ditt tilbake. Var det ikke derfor du satt med stemmen? Jo, i den første forskrekkelsen, men nå har det gått et døgn siden sist, og det er utrolige ting jeg i den tiden har vært vitne til her i huset. Helmer må få vite alt sammen. Det kan umulig fortsette lenge med alle disse fortielsene og utfluktene. Nå vel. Hvis du våger det. Men en ting kan jeg gjøre, og det skal jeg gjøre straks. Hysj! Skynd deg. Dansen er slutt, vi er ikke trygge et øyeblikk lenger. Jeg venter på det der nede. Ja, gjør det. For en vending. Jeg vil opp igjen, Torvald. Nei, beste Jeg vil ikke gå så tidlig. Hva? Jeg ber deg så inn i bare en time til. Nei, ikke et eneste minutt, min kjære lille Nora. Det var jo en avtale, ikke sant? Så kom deres tur med det. Du bare står der og blir forkjølet. God aften. Kristine. Fru Linde? Er de her så sent? Ja, jeg ville så gjerne se Nora pyntet. Har du sittet og ventet på meg? Ja, jeg kom dessverre ikke tidsnok, du var allerede ovenpå, så synes jeg ikke jeg kunne gå før jeg hadde fått sett deg. Nei, se ordentlig på henne. Jeg skulle mene hun var verdt å se på. Er hun ikke deilig, fru Linde? Jo, det må jeg si. Ja, men er hun ikke merkeverdig deilig? Det var også den alminnelige mening i selskapet. Men forskrekkelig egensynlig er hun den søte lille tingest. Nå, hva skal vi gjøre med det? Vet du, jeg måtte nesten bruke makt for å få henne med meg her ned. Å, Torvald, du kommer til å angre på at du ikke unte meg om det så bare var en halv time til. Jo, hun danser sin tarantella, hun gjør stormende lykke, som var vel fortjent. Skjønt det foredraget kanskje var vel med egen naturlighet. Jeg mener litt mer enn det som strengt tatt kan forenes med kunstens fordringer. Men la gå. Hun gjør lykke, hun gjør stormende lykke. Skulle jeg da la henne bli igjen efter dette, hva? Og avsvekke virkningen? Nei, takk. Jeg tok min deilige lille kapribike. Kaprisiøse lille kapribike, kunne jeg kanskje si, under armen. En rask runde gjennom salen, en bøyning til alle sider, og som det heter i romanspråket, det skjønne syn er forsvunnet. En avslutning bør alltid være virkningsfull, fru Linde, men det er meg ikke mulig å få gjort lille Nora begripelig. Det er jo varmt her. Det er mørkt her. Å ja, naturligvis. Unnskyld. Nå, jeg har snakket med ham. Og så? Nora, du må si din mann alt sammen. Jeg visste det. Du har ingenting å frykte fra Krogstads side, men snakke må du. Jeg snakker ikke. Da snakker brevet. Takk, Kristine. Jeg vet nå hva jeg må gjøre. Nå, frue, har de beundret henne? Ja. Og nå vil jeg si god natt. Allerede? Er det deres det strikketøy? Ja, det hadde jeg nesten glemt. De strikker altså. Ja, som en. Ja, de skulle meget til å brodere. Så hvorfor det? Det er vakrere, vil jeg si. Man holder broderiet her i venstre hånd, med høyre fører man seg nålen, ikke sant? I en lett langstrakt bue, sånn. Ja, det kan vel være. Ja, men derimot det å strikke, det kan aldri bli annet enn uskjønt, vil jeg si. Disse fastklemte armene og pinnene som går opp og ned og opp og ned. Det er liksom noe, hva skal jeg si, noe kinesisk ved seg. Ja, det var en glimrende champagne de serverte. God natt, Nora. Vær nå ikke egensindig mer. Vel talt, fru Linde. God natt, herr banksjef. God natt, god natt. Ja, jeg håper da at de kommer vel hjem. Jeg mener, jeg skulle jo så gjerne, men det er jo ikke langt stykke de har å gå. God natt, god natt. Husj! Endelig fikk vi da henne på døren. Det er forskrekkelig kjedelig, det mennesket.
Har du ikke svært rett, Torvald? Nei, aldeles ikke. Ikke søvnig? Nei, på ingen måte. Jeg føler meg tvert imot umådelig opplivet. Men du ser riktig nok både trett og søvnig Ja, ut. jeg er trett. Nå vil jeg snart sove. Ja, var det ikke riktig av meg at vi ikke ble lenger? Det er alltid riktig hva du gjør. Ja, se til nå snakker lerkefuglen som den var et menneske. Du, la du merke til hvor lystig Rank var i aften? Var han det? Ja, så jeg fikk ikke snakket med han. Nei, nesten ikke jeg heller, men jeg synes ikke jeg har sett dem i så godt humør på lenge. Ja, det er herlig å være kommet hjem til seg selv igjen, ja. Å være helt alene med deg. Du henrivende, deilige, unge kvinne. Du skal ikke se slik på meg, Torvald. Du skal ikke se på min dyreste eiendom, på all denne herlighet som er min, og bare min helt og holdt. Nei. Du skal ikke snakke slik til meg i natt. Og du har ennå tarantellaen i blodet. Det gjør det enda mer tiltrekkende og forlokkende. Hører du? Begynner gjestene å gå, Nora? Snart er det helt stille i huset. Det håper jeg. Det er ikke sant, du min egen elskede, Nora. Nora, vet du, når jeg er sånn ute i selskap sammen med deg, vet du hvorfor jeg da snakker så lite til deg? Holder meg så langt borte fra deg, bare sender et stjålent øyekast av og til. Det er fordi at jeg innbiller meg at du er min unge, hemmelige elskede. Min hemmelige forlovede, at ingen aner at det er noe mellom oss to. Jeg vet nok at alle dine tanker er hos meg. Ja, vi skal til å gå. Jeg legger sjal om den fine, ungdomsfulle skuldre om denne vidunderlige nakkebøyden. Vet du noe, da innbiller jeg meg at du er min unge brud. Min hemmelige brud, ja. At jeg nettopp kommer fra vielsen. At jeg for første gang fører deg inn i min bolig. At jeg for første gang er alene med deg, helt alene med deg, du unge, skjelvende deilighet. Nora, hele kvelden har jeg ikke hatt noen annen lengsel enn deg. Jeg så deg lokke og jaget av til mitt blod kokte. Jeg holdt ikke ut lenger, derfor var det jeg ville ha deg med meg. Nei, Torvald, jeg vil ikke alt dette. Hva skal dette si? Vil du leker nok spøkefull med meg, du. Vil Nora, vil. Er jeg ikke din mann? Hvem er det? Hva kan han ville her? Ja, vent litt! Det var snilt at du ikke vil gå vår dør forbi. Jeg synes jeg hørte stemmen din, og så vil jeg gjerne se innom. Ja. Akk ja, disse kjære, kjente tomter. Dere har det lunt og hyggelig, dere to. Ja, du lot til å hygge deg ganske godt ovenpå også. Fortreffelig. Hvorfor skulle jeg ikke det? Hvorfor skal man ikke ta alt med i denne verden? I hvert fall så meget man kan, og så lenge man kan. Vinen var ypperlig. Ja, champagnen især. La du merke til det? Det er nesten utrolig hvor meget jeg kunne skylde. Torvald drakk også meget champagne. Da blir han så opplagt etterpå. Ja, hvorfor skal man ikke ha en glaften efter en vel anvendt dag? Vel anvendt? Det tør dessverre ikke jeg hos meg av. Nei, men det kan jeg, skjønner du. Doktor Rank? De har visst foretatt en vitenskapelig undersøkelse i dag. Nettopp. Du synes lille Nora snakker om vitenskapelige undersøkelser. Og kan jeg så ønske dem til lykke med resultatet? Ja, det kan de virkelig. Det var altså godt. Det best mulige både for legen og pasienten. Visshet. Visshet? Full visshet. Skulle jeg så ikke unne meg en glavten etterpå? Jo, det gjorde det rett i, doktor Rank. Ja, det sier jeg også. Bare du ikke får svi for det i morgen, så. Nå, ja, får jo ikke noe for ingenting her i livet. Doktor Rank, de liker visst maskerader, de. Ja,
når det er mange gode forkledninger. Hør her. Hva skal vi to være på neste maskerade? Jo, det lille lettsindige. Tenker du alt på neste? Vi to. Jo, det skal jeg si dem. De skal være lykkebarn. Ja, men finne et kostyme som kan betegne det. La din hustru komme som hun står og går. Meget treffende sagt. Men vet du hva du selv vil være? Ja, det er jeg fullt klar over, kjære venn. Nå? På neste maskerade vil jeg være usynlig. Det var et pussig innfall. Det finnes en stor hatt. Har du aldri hørt snakk om usynlighetshatten? Ja. Ja, den får en over seg, så er det ingen som ser henne. Nei, det kan du ha rett i. Jeg glemmer jo rent hva jeg kom for. Helmer, gi meg en sigar. En av de mørke Havanna. Ja, med største fornøyelse, kjære venn. Vær så god. Takk, takk. La meg gi dem ild. Takk for det. Så farvel. Farvel, farvel, kjære venn. Sov godt, doktor Rank. Takk for det ønsket. Ønsk meg det samme. Det? Nå ja, når de vil det. Sov godt. Og takk for ilden. Han hadde drukket atskillig. Kanskje det. Torvald? Hva vil du der? Tømme brevplassen. Den er helt full, og det blir ikke plass til avisen i morgen tidlig. Vil du arbeide i natt? Det vet du godt jeg ikke vil. Nå er det. Det har vært noen ved låsen. Ved låsen? Ja, visst er det det. Kan de være? Jeg kan aldri tro at noen av pikene... Ja. Her fikk jeg den opp allikevel. Å, nå. Vi fant en hårnål. Nora, den er din. Da må det være barna. Det må du sannelig vende deg med. Se, ser som det har hopet seg opp. Nå er det det. 2 visittkort fra Rank. Fra doktor Rank? Doktor Medisine Rank. Det lå øverst han har stukket inn da han gikk. Står det noe på dem? Det står et sort kors over navnet. Og det er et uhyggelig påfunn. Det er jo som han melder sitt eget dødsfall. Ja, det gjør han også. Ja, vet du noe? Har han sagt noe til deg? Ja. Når det kortet kommer, så har han tatt avskjed med oss. Han vil lukke seg inne og dø. Stakkars venn. Jeg visste jo jeg ikke skulle få beholde ham lenge, men så snart. Så gjemmer han seg bort som et dyr. Skal det først skje, så er det best at det skjer uten ord, ikke sant, Torvald? Han var så sammenvokset med oss. Jeg kan liksom ikke tenke meg han borte. Han med sin lidelser og med sin ensomhet ga liksom en skyet bakgrunn for vår sollyse lykke.
Men kanskje det er best sånn, Nora? Ja, for ham i alle fall. Og kanskje for oss også. Nå er jo vi to helt henvist til hverandre. Og du, min egen elskede hustru, jeg synes jeg ikke kan holde deg fast nok. Vet du, Nora, mange ganger ønsker jeg at en overhengende fare måtte true deg, så jeg kunne våge liv og blod og alt for din skyld. Nå skal du lese brevene dine, Torvald. Nei, ikke i natt. Nå vil jeg være hos deg til min egen elskede. Med tanken på at din venn skal dø. Nei, du har rett. Dette har rystet oss begge. Tanker om død og oppløsning, det må vi fri oss fra. Og til da får vi gå hver til vårt. Torvald! Ja. God natt, Torvald. God natt, min elskede sangfugl. Sov godt, Nora. Nå leser jeg brevene. Aldri se han mer. Aldri se barna mer heller. Det iskolde, sorte vannet. Nora? Hva er dette? Vet du hva som står i dette brevet? Ja, jeg vet det. La meg gå. La meg komme ut. Hvor vil du hen? Du skal ikke redde meg, Torvald. Sant? Sant det han skriver? Dette kan jo umulig være sant. Jo, det er sant. Jeg elsket deg overalt i verden. Kom ikke her med tåpelige utflukter! Ulykksalig, hva er det du har foretatt deg? Nei, ikke noe komediespill. Du blir her og står meg til regnskap. Forstår du hva du har gjort? Ja, svar meg, forstår du det? Ja, nå begynner jeg å forstå det til bunns. Jeg er våknet opp. Hun som var min lyst og stolthet alle disse 8 årene. En hykler, en løgner, verre en forbryter. Dette buldøst heslige som ligger i alt dette. Fy! Jeg burde ant at noe sånt ville skje. Jeg burde ha forutsett det. Alle din fars lettsindige egenskaper. Tidsstill! Alle din fars lettsindige egenskaper har du tatt i arv. Ingen religion, ingen moral, ingen pliktfølelse. Som jeg er blitt straffet for at jeg så gjennom fingrene med ham. For din skyld gjorde jeg det, og sånn lønner du meg. Sånn. Nå har du ødelagt hele min lykke. Hele mitt fremtid har du forspilt for meg. Det er forferdelig å tenke seg. Jeg er jo i samvittighetsløs menneskes vold. Han kan gjøre med hva han vil. Forlanger meg hva det skal være, befale og byde over meg som det lyster ham, og jeg tør jo ikke kny. Og så jammerlig må jeg synke ned og gå til grunne for en rettsindig kvinnes skyld. Når jeg er ute av verden, så er du fri. Nei, ingen fakta nå. Slike talemåter hadde din far også på rede hånd. Hva ville det nytte meg om du var ute av verden, som du sier det? Hvilken ringeste ville det nytte meg? Han kan gjøre saken kjent allikevel, så blir jeg kanskje mistenkt for å ha visst om din forbryterske handling. Kanskje tro at jeg som står bak, at jeg som har tilskyndet deg, og alt dette kan jeg takke deg for. Deg som jeg har båret på hendene gjennom hele vårt ekteskap. Forstår du nå hva det er du har gjort imot meg? Ja, dette er så utrolig. Jeg kan ikke fastholde det, men vi må vel se og avfinne oss med det. Ja, det tar seg av. Ta det av, sier jeg. Nå må se og tilfredsstille ham på en eller annen måte. Saken må dysses ned for enhver pris.
Hva deg og meg angår, som alt ser ut som det var som før mellom oss, men naturligvis bare utad. Du blir altså selvfølgelig her i huset, selvfølgelig. Barna. Barna får du ikke lov til å oppdra. Dem tør jeg ikke betro deg. Jeg tør. Jeg måtte si dette til henne som jeg har elsket så høyt. Og som frem til. Nei, forbi. Ikke spørsmål om lykke lenger, bare spørsmål om å sette resten stolpen i skinn. Var det så sent? Han skulle det forferdeligste. Skulle han gjemme den hvor han sier du er syk? Det kom et brev til fruen. Gi meg det. Jo, det er fra ham. Du får det ikke. Jeg vil lese det selv. Les du. Jeg vet sannelig ikke om jeg har mot til. Jo, det. Jeg må vite det. Nora. Nora. Jeg må lese det en gang til. Slik er det. Nora, jeg er reddet, Nora. Jeg er reddet. Og jeg? Ja, du også naturligvis. Vi er reddet både du og jeg. Ser han sender gjeldsbrevet tilbake. Han skriver at han angrer at den lykkelige omslaget, ja, det kan være det samme hva han skriver. Vi er frelst, Nora. Nå er det ingen som kan gjøre deg noe. Og Nora. Nei, først dette avskyelige ut av verden. Nei, jeg må først se. Nei, jeg vil ikke se det. Det skal ikke være annet enn en drøm for meg alt sammen. Se så. Nå finnes det ikke mer. Han skriver at du helt siden julaften han har vært 3 forferdelige dager for deg, Nora. Ja, forpint og uten å øyne noen annen utvei. Nei, jeg vil ikke tenke på alt dette heslige. Jeg vil bare juble og kjenne at det er over. Det er over! Nora, hør på meg. Det ser ikke ut som du forstår. Nora, det er over! Jeg forstår. Nei, du synes ikke du kan tro på at jeg har tilgitt deg. Ja, men det har jeg det, Nora. Jeg sverger på det. Jeg har tilgitt deg alt. Ja, jeg vet jo at dette gjorde du av kjærlighet til meg. Du har elsket meg som en kvinne bør elske sin mann. Det var bare midlene du ikke hadde innsikt nok til å bedømme. Men tror du at du er meg mindre kjær fordi du ikke kan handle på egen hånd? Nei, jeg var ikke mann hvis ikke denne kvinnelige hjelpeløsheten gjorde det enda mer tiltrekkende i mine øyne. Nora, du skal ikke bry deg om de hårde ordene jeg sa i den første forferdelsen. Jeg syntes at alt måtte styrte sammen om meg. Nora, jeg sverger på det. Jeg har tilgitt deg. Jeg takker for din tilgivelse. Nei, bli. Nora? Hva skal du der inne? Kaste maskeradedrakten. Ja, gjør det. Se å komme til ro og få samlet ditt sinn til likevekt igjen, du lille forskremte sangfugl. Hvil deg trygt ut, Nora. Jeg har brede vinger til å dekke deg med. Her er ly for deg. Her skal jeg holde deg som en jaget due jeg har fått
Drevet uskatt ut av høkens klør. Jeg skal nok bringe ditt stakkars hamrende hjerte til ro igjen. Engst er ikke for noen ting, Nora. Litt etter litt vil det skje. Tro du meg. Hvordan kan du finne på å tro at jeg skulle forstøte deg eller bebreide deg noe? Å nei, du kjenner ikke en virkelig manns hjertelag, Nora. Det er for en mann noe så ubeskrivelig godt og tilfredsstillende å vite med seg selv at han har tilgitt sin hustru. At han har tilgitt henne av et oppriktig hjerte. På den måten liksom i dobbelt forstand blitt hans eiendom. Han har satt henne inn i verden på nytt. Hun er på en måte både blitt hans hustru og hans barn på samme tid. Og sånn skal du være for meg heretter, du lille hjelpeløse, rådville vesen. Engst er ikke for noe, Nora. Bare åpenhjertig mot meg, så skal jeg være både din vilje og din samvittighet. Hva er det? Har du ikke lagt deg? Har du kledd deg om? Ja, Torvald. Nå har jeg kledd meg om. Hvorfor det da? Så sent? I natt sover jeg ikke. Ja, men Nora... Sett deg her, Torvald. Vi to har meget å snakke sammen om. Du gjør meg redd, Nora. Forstår deg ikke? Nei, det er nettopp det. Du forstår meg ikke. Nei, jeg har heller aldri forstått deg før i natt. Du skal ikke avbryte meg, du skal bare høre på det jeg sier. Dette er et oppgjør, Torvald. Hva mener du med det? Er det ikke en ting som slår deg, sånn som vi nå sitter her? Nei, hva skulle det være? Vi har vært gift i 8 år. Faller det ikke inn at det er første gang vi to, du og jeg, mann og kone, snakker alvorlig sammen? Alvorlig? Hva mener du med det? I 8 samfulle år. Ja, lenge, helt siden vi ble kjent med hverandre, har vi aldri vekslet et alvorlig ord om alvorlige ting. Skulle da evig alltid innvie deg i problemer som du allikevel ikke kunne hjelpe meg med? Jeg snakker ikke om problemer, jeg sier vi har aldri sittet i alvor sammen for å komme til bunns i noe. Nora, ville det vært noe for deg? Der er vi saken. Du har aldri forstått meg. Det har øvet stor urett imot meg, Torvald. Først av pappa, og siden av deg. Hva er det du sier av oss to som har elsket deg høyere enn alle andre mennesker? Nei, dere har aldri elsket meg. Dere har bare synes det var morsomt å være forelsket i meg. Nei, men Nora, hva er dette for ord? Det er noe sånn der, Torvald. For jeg var hjemme hos pappa, så fortalte han meg han fortalte meg alle sine meninger, og så hadde jeg de samme meningene. Og hvis jeg hadde andre, så tydde jeg stille med dem, for det ville han ikke ha likt. Han kalte meg sitt dukkebarn. Han lekte med meg som jeg lekte med mine dukker, og så kom jeg i huset til deg. Hva er det for uttrykk du bruker om vårt ekteskap? Jeg mener, så gikk jeg fra pappas hender over i din, og du innrettet alt efter din smak, og så fikk jeg den samme smak som du. Eller jeg bare lot som. Jeg vet ikke riktig. Nei, nå, se på det, synes jeg har levet her som et fattig menneske. Gjøre kunster for deg, Torvald. Du vil jo ha det sånn. Du og pappa har øvet stor synd imot meg. Det er dere som er skyld i at det ikke er blitt noe av meg. Nora, hvor du er urimelig og utakknemlig. Ja, har du ikke vært lykkelig her? Nei, det har jeg aldri vært. Jeg har trodd jeg har vært, men jeg har aldri vært det. Ikke lykkelig? Nei, bare lystig.
har alltid vært så snill mot meg, Torvald, men hjemmet vårt har ikke vært annet enn en lekestue. Her har jeg vært din dukkekone, som jeg hjemme var pappas dukkebarn, og barna, de har igjen vært mine dukker. Jeg synes det var morsomt når du tok og lekte med meg, som de synes det var morsomt når jeg lekte med dem. Det har vært vårt ekteskap, Torvald. Jo, det er noe sant i det du sier, så overdrevet og overspent jeg er, men nå skal det bli annerledes, Nora. Lekens tid skal være forbi, nå begynner oppdragelsen. Oppdragelsen? Av hvem? Meg eller barna? Både av deg og barna, min elskede Nora. Torvald, du er ikke mann for å oppdra meg til en riktig kone for det. Og det sier du? Og jeg, hvorledes er jeg forberedt til å oppdra barna? Ja, men Nora... Jo, vel, sa du det ikke selv for en stund siden? Den oppgaven turte du ikke betro meg. Jeg er oppgavet som jeg var, du må da ikke bry deg med det. Jo, det var meget riktig sagt av deg. Jeg makter ikke den oppgaven. Det er en annen oppgave jeg må løse først. Jeg må begynne å oppdra meg selv. Det er ikke du mann for å hjelpe meg med. Det må jeg være alene om. Og derfor reiser jeg fra deg nå. Hva var det du sa? Jeg må stå helt alene hvis jeg skal finne rede på meg selv og alt omkring meg. Derfor kan jeg ikke bli hos deg lenger. Nora? Nora? Jeg vil herfra nå straks. Kristine tar nok imot meg for i natt. Ja, men du er avsindig. Du får ikke lov. Jeg forbyr deg det. Det er ikke nytt å forby meg noe herefter. Jeg tar med meg det som tilhører meg selv. Det vil jeg ikke ha noen ting, hverken nå eller senere. Dette er jo vanvidd. I morgen reiser jeg hjem. Jeg mener til mitt gamle hjemsted. Der vil bli letest for meg å komme inn i et eller annet. Men du forblindede, uerfarne skapning. Ja, jeg må se og få erfaring, Torvald. Du vil forlate ditt hjem. Din mann og dine barn og... Ja, du tenker ikke på hva folk vil si. Det kan jeg ikke lenger ta noe hensyn til. Jeg vet bare at det blir nødvendig for meg. Nei, dette er opprørende. Å svikte sine helligste plikter. Hva mener du er mine helligste plikter? Og det skal jeg behøve å si deg. Er ikke det pliktene mot din mann og dine Jeg barn? har andre like hellige plikter. Eller har du ikke? Jo. Hvilke plikter skulle det være? Pliktene mot meg selv. Du er først og fremst hustru og mor. Nei, det tror jeg ikke lenger på. Jeg tror at jeg først og fremst er et menneske. Jeg, like så vel som du. Eller i alle fall på at jeg skal prøve på å bli det. Jeg vet nok at de fleste gir deg rett, Torvald, at det står noe slikt i bøkene, men nå kan jeg ikke lenger nøye meg med det de fleste mener, og det som står i bøkene. Jeg må selv tenke over tingene og skaffe meg rede på dem. Ja, men har du ikke rede på din stilling i ditt eget hjem? Har du ikke slike spørsmål en usvikelig veileder? Har du ikke religionen? Torvald, jeg vet da slett ikke hva religion er. Hva er det du står og sier? Jeg vet da bare det som presten sa da jeg gikk til konfirmasjon. Men dette er da uhørt. Ja. Kan ikke religionen opplyse deg, så rusk deg opp i samvittigheten for moralsk følelse. Det har du vel, eller? Svar meg, har du kanskje ikke det heller? Det er ikke så godt å svare på det, Torvald. Jeg vet ikke. Nei, jeg er helt i villrede med de tingene. Jeg vet bare at jeg har en helt annen mening om sånne ting enn du. Jeg hører jo også nå at lovene er annerledes enn jeg trodde, men at de lovene kan være riktige, det kan jeg umulig få inn i hodet. Snakker du som et barn? Du forstår ikke det samfunnet du lever i. Nei, jeg gjør ikke det. Men nå vil jeg sette meg inn i det. Jeg vil se til å få greie på hvem som har rett. Samfunnet, eller jeg. Nei, du er syk, Nora. Du har feber. Jeg Ja. tror du er fra sans og samling. Jeg har aldri følt meg så klar og sikker som i natt. Og klar og sikker forlater du din mann og dine barn. Ja, det gjør jeg. Da kan det bare være én forklaring mulig. Og det er... Du elsker meg ikke lenger. Nei. Det er nettopp det. Tora. Det
Det gjør meg så vondt, Torvald. For du har alltid vært så snill mot meg, men jeg kan ikke gjøre noe ved det. Jeg elsker deg ikke lenger. Er det også en klar og sikker overbevisning? Ja, helt klar og sikker. Det er derfor jeg ikke vil være her lenger. Fortell meg hvordan jeg mistet din kjærlighet. Ja, det kan jeg godt. Og en natt da det vidunderlige ikke kom. For da så jeg at du ikke var den mannen jeg hadde trodd. Ja, men forklar meg dette. Jeg forstår ikke. Ventet så tålmodig nå i 8 år. Herregud, jeg innså jo nok at det vidunderlige kom jo ikke sånn til hverdags. Og så brøt dette knusende innover meg, og da tenkte jeg så urokkelig sikkert at nå kommer det vidunderlige. Da Krogstads brev lå der ute aldri, men en tanke falte meg inn at du ville bøye deg for dette menneskets vilkår. Jeg var så urokkelig sikker på at du ville si gjør saken kjent for hele verden. Og når det var skjedd... Ja, hva så? Når jeg hadde prisgitt min egen hustru til skam og skjensel. Når det var skjedd, da tenkte jeg så urokkelig sikkert at du ville stå frem og ta alt på deg og si jeg er den skyldige. Ja. Men at jeg ville aldri tatt imot et så stort offer av deg, nei, det er klart. Hva ville mine forsikringer gjelde mot dine? Det var det vidunderlige jeg gikk her og håpet på, med redsel. For å hindre det var at jeg ville ende mitt liv. Skulle gladelig arbeide dager og netter for deg, Nora. Bære sorg og savn for din skyld, men det er ingen som offrer sin ære for den man elsker. Det har 100 000 kvinner gjort. Du tenker og snakker som et uforstandig barn. La gå. Men du hverken tenker eller snakker som den mann jeg skal kunne knytte meg til. Da din forskrekkelse var over, ikke for det som truet meg, men for det du selv var utsatt for. Og når så faren var over, da var det for deg som om slett ingenting hadde hendt. Jeg var som før, din lille sanglerke. Din dukke, som du heretter skulle bære dobbelt varsomt på hendene fordi den var så skjør og skrøpelig. Torvald, i den stunden gikk det opp for meg at jeg i 8 år har levet her sammen med en fremmed mann. At jeg har fått 3 barn. Jeg orker ikke å tenke på det. Jeg kunne rive meg selv i stumper og stykker. Ja, jeg ser det. Jeg ser det. Det er faktisk kommet en avgrunn mellom oss. Men Nora, skulle ikke den kunne utfylles? Som jeg nå er, så kan jeg ikke være noen hustru for deg. Jeg har kraft til å bli en annen. Kanskje. Hvis dukken tas fra deg. Skilles fra deg. Nei, Nora, jeg kan ikke fatte den tanken. Desto nødvendigere at det skjer. Ikke nå. Vent til i morgen. Jeg kan ikke bli liggende natten over i en fremmed manns værelser. Men kan vi ikke bli boende her som bror og søster? Du vet meget godt at det vil ikke vare lenge. Farvel, Torvald. Jeg vil ikke se barna. Jeg vet de er i bedre hender enn mine. Som jeg nå er, så kan jeg ikke være noen ting for dem. Men en gang, Nora. En gang.
Hvordan skal jeg kunne vite det? Jeg vet jo slett ikke hva det blir ut av meg. Men du er min hustru, både som du er og som du blir. Thorvald, hør her. Når en hustru forlater sin mann, som jeg nå gjør, så har jeg hørt at han efter loven er løst fra alle sine forpliktelser mot henne. Jeg løser i alle fall deg fra enhver forpliktelse. Du skal ikke føle deg bundet til noe, like lite som jeg vil være det. Det må være full frihet til begge sider. Så her har du din ring tilbake. Gi meg min. Også dette. Dette også. Hører den? Så. Ja, nå er det altså forbi. Her legger nøklene. Alt i huset har pikene grei på. Bedre enn jeg. I morgen kommer Kristine for å pakke sammen de tingene jeg hadde med hjemme. Det blir sendt efter meg. Forbi? Forbi? Nora, vil du aldri mer tenke på meg? Jeg kommer nok ofte til å tenke på deg. Og på barna. Og huset her. Får jeg lov å skrive til deg, Nora? Nei, aldri. Det får du ikke lov til. Får du sende deg Ingenting, noe? ingenting. Hjelp deg Nei, hvis du sier trenger jeg. det. Jeg mottar ikke noe fra fremmede. Nora, kan jeg aldri bli annet enn en fremmed for deg? Thorvald, da måtte det vidunderligste skje. Si meg, hva er dette det vidunderligste? Da måtte både du og jeg forvandle oss slik at Thorvald, jeg tror ikke lenger på noe vidunderlig. Men jeg vil tro på det. Nevn det. Forvandle oss slik at samliv mellom oss to kunne bli et ekteskap. Farvel. Nora? Nora! Tomt? Hun er her ikke lenger. Det vidunderligste